God ettermiddag alle sammen, og velkommen til Bioteknologidagen 2021. Mitt navn er Petter Frost, jeg er direktør i Bioteknologirådet. Jeg står her i studio i Litteraturhuset i Bergen, sammen med Bioteknologirådets leder, Ole Fridtjof Norheim. For å markere litt ekstra at Bioteknologirådet er et råd for hele Norge, så har vi i år organisert det sånn at vi skal ha 4 byer med oss på programmet, med delprogrammer fra Oslo, Bergen, Trondheim og Tromsø. Ja, hei. Vi skal diskutere og lære mer om en rekke aktuelle tema innenfor bioteknologi og genteknologi i dag og i morgen. Og til sammen så kommer vi til å dekke mye av det mest aktuelle innenfor moderne bioteknologi, både når det gjelder mennesker, dyr og planter. Vi skal først til Oslo i dag, hvor vi blant annet skal se nærmere på hvordan noen av forandringene som kom i bioteknologiloven i 2020. Og etter det skal vi til Trondheim, hvor vi blant annet skal se nærmere på noen av de forandringene som kom i bioteknologiloven i 2020. Etter det så skal vi til Trondheim og snakke om de nye tilbudene til alle gravide. Det de vil få, og hvilke muligheter og valg som fremtidens fosterdiagnostikk kan bringe. Og i morgen så går turen først til Tromsø, der vi skal diskutere og se på politiets bruk av DNA. Det blir veldig spennende. Og etter det så skal vi tilbake hit til Bergen og lære mer om og diskutere bruk av genredigering i fremtidens matproduksjon. Men før vi begynner, så må vi ha litt praktisk informasjon til alle dere som følger med fra ulike koronatrygge steder der ute. Dette er en hel digital YouTube-sending. Vi passerte 500 deltakere i dag tidlig, og det er til sammen 40 personer som deltar i de ulike studioene. Noen fysisk og noen digitalt. Og den produksjonen gjør at det er litt begrensninger på hvilken grad vi klarer å ha publikum med, sånn som vi pleier å ha på åpne fysiske møter. Men det vil bli egne spørsmålsrunder, primært i forbindelse med paneldebatter. Og for å sende inn spørsmål etter hvert, så bruker dere Slido. Da kan dere skanne QR-koden som dere vil se på skjermen, eventuelt gå inn på Slido-lenken som dere også vil se. Og der er emneknaggen vår, hashtag Biotekdagen. Det er også en Twitter-emneknag for Biotekdagen med samme hashtag Biotekdagen. I mars i år så var det 30 år siden Bioteknologirådet ble opprettet. Og rådet ble til etter en periode hvor forskningen hadde ligget i forkant av etiske debatter og diskusjoner. Og ønsket fra daværende regjering, som var ledet av Gro Harlem Brundtland, var at Bioteknologirådet skulle løfte frem de etiske problemstillingene rundt teknologi og bidra til informasjon og debatt rundt bruken av ny teknologi. Og i anledning av 30-årsjubileet så er vi så heldige å ha fått en videohilsen fra helseminister Bent Høie. Vær så god. Takk for invitasjonen, og først til alle, gratulerer så mye med dagen. Bioteknologirådet, eller Bioteknologinemnda, ble etablert for 30 år siden. Den gangen var det ingen andre organ som hadde særskilt kunnskap om bio- eller genteknologi. Bioteknologirådet fikk en viktig oppgave, å skape debatt og gi råd om noen av de vanskeligste spørsmålene i menneskenes liv. Siden opprettelsen er nemnda evaluert 2 ganger. Nemndas viktigste funksjoner det aldri vært tvil om. Dagens råd ble oppnevnt i 2019, og rådssekretariatet er flyttet over fjellet til Bergen. Medlemmene kommer fra ulike steder, i all betydning av ordet. Det er helt avgjørende for at debatten og rådene skal bli gode. Rollen til Bioteknologirådet er på ingen måte utradert. Selv om teknologiske fremskritt kan gi bedre medisinsk behandling for en rekke sykdommer og tilstander, reiser de ofte også mange nye etiske problemstillinger. Bioteknologi gir oss tilgang til informasjon og kunnskap, både om nåværende helsetilstand, men også om risiko for fremtidig sykdom for den enkelte og for slektninger og barn.
På den ene siden skaper slik informasjon bedre grunnlag for forskning, behandling og forebygging. På den andre siden kan sånn kunnskap føre til valg som resulterer i et samfunn hvor det ikke er plass til alle. Hvordan skal vi forholde oss til dette? Med ny teknologi, som for eksempel CRISPR-metoden, kan det gjøres målrettet endringer i genene våre på en raskere og rimelig måte enn tidligere. I fremtiden kan det bli mulig å kurere alvorlig arvelig sykdom ved å endre genene i kjønnscellene eller embryo. Men dette innebærer også betydelige etiske dilemmaer, på grunn av konsekvensene det kan ha for fremtidige generasjoner. Et neste område i stor utvikling er persontilpasset medisin. Hvordan legger vi til rette for kunnskapsutvikling og behandling som både ivaretar menneskeverd og den enkeltes integritet? Her dukker det også spørsmål om hvordan vi skal lagre og bruke den store mengden sensitive data om pasienter og forskningsresultatene. Nye metoder for genmodifisering har også skapt debatt både her hjemme og internasjonalt. De nye metodene gjør det mulig å gjøre mindre målrettet genetiske endringer i planter, dyr og mikroorganismer. Endringene kunne like gjerne skjedd ved naturlig mutasjon, til forskjell fra tradisjonell genmodifisering, der en setter inn arvematerialer fra en organisme i en annen. Dette skaper flere problemstillinger. Bør alle typer organismer fremstilt ved genredigeringsteknikk reguleres i genteknologiloven? Hvilke krav skal vi stille til merking og sporbarhet? Og hvordan skal samfunnsnytte, etikk og bærekraft vurderes? Genteknologien har fått et større forsprang på politikken. I fjor høst satte derfor regjeringen ned et utvalg som skulle gjøre opp kunnskapsstatus og vurdere regulering av genmodifiserte organismer. Jeg er overbevist om at Bioteknologirådet også vil ha verdifulle synspunkter på utvalgets utredning som skal legges frem sommeren 2022. Bioteknologirådet bidrar til at vi kan ta de vanskelige debattene på en god måte. Og ikke minst bidrar det offentlige debatten og drøftingen av etiske og samfunnsmessige spørsmål knyttet til bioteknologi. Denne oppgaven synes det Bioteknologirådet bidrar til på en god måte. Det viktige er at vi tar disse debattene i helsetjenesten, i politikken og ikke minst blant folk flest. Vi må ta de viktige debattene for å kunne ta de riktige avgjørelsene. Derfor trenger vi dere i Bioteknologirådet. Gratulerer med 30 betydningsfulle år, og lykke til videre med den viktige jobben som dere gjør. Tusen takk for hyggelig hilsen fra helseministeren. Jeg tror jo ikke at helseministeren og regjeringen alltid er enige i de rådene de får fra oss. Men da Bent Høie ringte meg og spurte om jeg ville overta som leder av rådet, så understreket han at rådet skulle være uavhengig, og at mange ulike syn skal være representert. Så i rådet så dyrker vi uenighet, slik at regjeringen kan få veldig ulike synspunkter fram. Så derfor er vi veldig glad for den hilsen som vi fikk i dag fra Bent Høie. Men nå, Petter, skal vi se litt nærmere på hva som skjedde i bioteknologiverden i 2020. Ja, det kan vi prøve også. Jeg er litt sånn grå på hva som skjedde, men vi har jo en tradisjon på bioteknologidagen at vi prøver å se hva som vi tror skal skje. Så i fjor så ble det laget noen spådommer, så vi kan først se om de gikk i oppfyllelse. Vi spådde at CRISPR ville få Nobelprisen. Nå var det riktig nok to damer som fikk prisen for CRISPR, men den spådommen var i hvert fall riktig. Så spådde vi at du vil få kjøpt kjøtt fra gris som er fôret opp på grantrær, men det slo ikke til. Og vi spådde at en 16-åring i USA saksøkte foreldrene sine for å ha sekvensert alle genene. Det skjedde dessverre heller ikke. Det var litt overraskende nesten. Og så spådde vi at første CRISPR-mat i butikkhyllene i USA vil være der. Men det skjedde heller ikke, bortsett fra at et produkt var tilgjengelig i en nettbutikk.
Vi spådde at 3D-printete organ ville bli tatt i bruk på norske sykehus. Så vidt vi har kunnet finne ut, heller ikke en spådom som gikk i oppfyllelse. Og så spådde vi at, litt ristig kanskje, at en ny CRISPR-baby ville bli født. Og det skjedde heldigvis ikke. Det er i hvert fall ikke offentliggjort. Men hvem vet? Hvis vi tittar litt på det som skjedde, så litt sånn grovt sett, så er det noen store ting som vi kan gå inn i. Dette med at treffet vårt var riktig med Nobelprisen. Selv om treffprosenten var relativt lav totalt sett, så var det i hvert fall treff her. Så Nobelprisen i kjemi i fjor gikk til Jennifer Doudna og Emmanuel Carpentier, bare 8 år etter at de publiserte oppdagelsen av CRISPR. Genredigering, det å raskt kunne endre og justere gensekvenser i akkurat de genene du ønsker, det er en sånn type teknologi som av og til oppstår i forskningen, som blir sånn kvantesprang. Så åpner veldig store muligheter. Og CRISPR-teknologien, eller genredigering, har en enorm anvendelsespotensial. Det er alltid fra genterapi på mennesker til å ta seg i bruk på avl i matproduksjon. Men nasjonalt i Bioteknologirådet så var det vel våren 2020 spesielt travel. Ja, det var en hektisk vår, det kan du trygt si. Etter nesten 20 år uten vesentlige endringer i bioteknologiloven, den siste større endringene var i 2003, så ble det flertall på Stortinget for å endre bioteknologiloven. Og vi i rådet hadde jo behandlet veldig mange av elementene i bioteknologiloven, blant annet gjennom en stor evaluering i 2015. Men det var jo en del ting som vi ikke hadde gått igjennom. Så ting skjedde veldig fort. Vi fikk forslag den ene uka, og allerede mandagen etterpå hadde vi hastemøte og forsøkt å uttale oss, diskutere, ha avstemninger og gi råd om de ulike forslagene. Så vi rakk mye, men ikke alt. Jeg mener at vi klarte å gi råd på mange områder, og at vi bidro til å i hvert fall opplyse debatten på en litt bedre måte, og så ble det jo Stortinget som sa og tok de endelige beslutningene om endringene til slutt. Da tror jeg vi skal ta tilbakeblikket vårt mer i detalj, fordi at en god del av programmene våre så kommer vi inn på mye av det som skjedde. Og en del av de endringene og diskusjonene som var rundt bioteknologiloven og noen tilstøttende tema, det skal vi høre om i programmene i dag fra Oslo og fra Trondheim litt senere. Og vi skal begynne i Oslo. Der er seniorrådgiver i Bioteknologirådet Truls Petersen, som skal lede programmet sammen med Åsmund Husabø Eikenes fra samarbeidspartneren Universitetet i Oslo. Hei, Truls. Hei, Petter Ole Fittjof. Takk for det. Mitt navn er altså Truls Petersen. Jeg jobber som seniorrådgiver i sekretariatet i Bioteknologirådet. Og her har jeg med meg i dag Åsmund Husabø Eikenes. Du er førstelektor ved det matematisk-naturvitenskapelige fakultetet ved Universitetet i Oslo. Sammen så skal vi være ordstyrer neste timen. Vi er på Litteraturhuset i Oslo, og vi skal plukke opp tråden på stikkordet bioteknologi, ny bioteknologilov. Åsmund, du er nok et kjent fjes i fagmiljøene, men det er ikke sikkert alle av de rundt 600 kanskje som ser på nå, som vet hvem du er. Du er fra Leikanger i Sogn og Fjordane. Mm-hmm. Du tok doktoravhandling ved Senter for kreftbiomedisin ved UiO. Og så har du fått Forskerforbundets hjernekraftpris 2013 for formidling av celledeling hos bananfluer. Ta-da! Veldig bra. Og så har du rukket å skrive nesten irriterende mange populærvitenskapelige bøker om bioteknologi. Og nå jobber du altså med å undervise i forskningsformidling for naturfagsstudenter ved Universitetet i Oslo. Veldig hyggelig at du er her. Du representerer da Leikanger, men også Universitetet i Oslo. UiO er Norges eldste og største universitet, har bred forskningsaktivitet innen biogenteknologi, som er våre temaer. Hva er det UiO er gode på innen disse fagområdene? Alt.
Nei, nei, jeg tøysa. UiO gode på mange ting, og som et gammelt og stort universitet så prøver vi å få til en kombinasjon av god grunnforskning, basaldelene av bio- og genteknologi, hva skjer inni en celle og hvordan fungerer den. Og så samtidig så prøver vi å ha veldig tett kontakt med universitetssykehuset og med næringslivet for å utvikle ting som er relevant for folk flest. Så hele den bredden er noe av det som kjennetegner forskningen ved UiO. Og da er det kanskje særlig temaer som er kreftforskning og immunforsvaret, og hvordan genteknologi har en sentral rolle i begge de fagfeltene. For eksempel i en kontekst av å bruke genteknologi for å gi persontilpasset behandling til kreftpasienter. Hva kan vi finne ut om genetikken i en svulst, som gjør at vi kan levere rett behandling til en pasient? Og plutselig så er det da mye av den samme teknologien som er relevant for å finne ut om hvem som var besteforeldrene våre, og hvor de kom fra, og hva vi kanskje kan bli syke av i fremtiden, og hva som kjennetegner et embryo. Så dette henger tett sammen, og det er en veldig spennende fagfelt å være en del av. Det er teknologier som kan brukes på veldig mange områder. Ja. Og en måte å se på dette på er å kalle det kunnskap om livet, eller livsvitenskap. Ja, det er et nytt begrep, og hvis vi får opp den sliden her, så er det også, det er vel en av de største satsningene noensinne. Det her, hva er det vi ser for noe? Dette er det som skal bli det nye livsvitenskapsbygget ved Universitetet i Oslo. Vi håper at det kan være innflytningsklart i 2026. Så vi må vente fortsatt litt til. Men inn dit skal alle fagmiljøer som hører til hvordan finne ut om ting som er relevant for livet. Fra de minste byggesteinene til hvordan få folk til å leve friske, lange, gode liv. Et tverrfaglig bygg hvor folk kan møtes. Veldig tverrfaglig. Og i tillegg til de åpenbare medisin og biologi, så er det også kjemi og farmasi og matematikk. Og noen samfunnsforskere og økonomer der de hjelper oss å se ting fra en annen vinkel. Så det blir veldig spennende å følge. Og det henger tett sammen med temaene vi skal snakke om i dag. Det gjør det, og vi har flere av forskerne og fagfolkene knyttet til UiO med oss. Skal vi si litt kort om programmet? La oss si det. For vi skal starte med det temaet som trolig har fått mest oppmerksomhet når en diskuterer bioteknologi. Og det er assistert befruktning. Norge fikk verdens første lov om kunstig befruktning i 1987, og i fjor så skjedde det flere viktige endringer som vi skal snakke om. Etter at vi har snakket om assistert befruktning, så skal det handle om genetiske celltester, som hver og en av oss kan bestille nå veldig enkelt over nettet. Disse testene er ikke regulert i bioteknologiloven i dag, men for et år siden så kom det et par vedtak som også gjelder nettester som vi skal snakke om. Og til slutt i dag her fra Oslo så skal vi snakke om at personer som er unnfanget med anonym donor kan finne frem til halvsøsken og donor etter å ha bestilt en DNA-test for slektskap på nett. Kanskje da som en overraskelse. Underveis så minner vi om at dere som ser på gjerne kan stille spørsmål og lure på ting og hjelpe oss til å finne ut av disse temaene. Du kan skanne QR-koden på skjermen, eller du kan bruke nettsida slido.com. Hashtaggen er biotekdagen. Det er veldig fint for oss som skal koordinere hvis du prøver å si hvem spørsmålet er til, og så holder det kort, så skal vi få plass til så mange av deg vi klarer. Det første temaet er altså assistert befruktning. For med den nye bioteknologiloven så er eggdonasjon nå tillatt i Norge. Det betyr at par som ikke kan bli gravide med egne egg, skal få lov til å benytte egg fra donor. En annen viktig endring er at enslige har fått rett til assistert befruktning. Enda en endring er at det har blitt tillatt å lagre ubefruktede egg uten medisinsk grunn. Men dette er noe kvinnen må betale selv. En tredje endring er at gjenlevende samboer og ektefelle kan få benytte lagret sæd fra avdøde eller egg som er befruktet med avdøde sæd til assistert befruktning. Den som søker om assistert befruktning må da legge frem en barneomsorgsattest. Det er altså mye arbeid som må skje før dette skal bli en realitet for folk. Rutiner og regler må utarbeides i detalj.
Og etter at helsemyndighetene har gjort jobben sin, så det mange som jobber på klinikkene som skal ta jobben videre. For å finne ut av dette og få noen svar på gode spørsmål, så har vi fått med oss Peter Fedorsak, professor ved Universitetet i Oslo og avdelingsleder ved reproduksjonsmedisinsk avdeling på Oslo Universitetssykehus. Velkommen. Velkommen. Hva det som må gjøres for før eggdonasjon blir et tilbud i Norge? Jeg har et kort svar på det. Vi trenger eggdonorer. Så det var denne korte svaret, men det mye mer som skal til. Så fagmiljøet må også ha kapasitet for å bygge ut dette tilbudet og kunne tilby det til pasientene som trenger det. Så dere var inne i det at hvilke endringer kommer til bioteknologiloven. Jeg prøvde selv å telle det opp, og det var nesten 29 forskjellige punkter som utfordrer faget. Ja. Og som klart at vi må på en måte utfordre oss faglig. Vi må legge opp til en effektiv logistikk, slik at vi kan motta pasientene. Vi må skaffe kanskje nye lokaler, videreutdanne oss. Så dette en stor ting som må til før eggdonasjon kan bli en realitet og tilgjengelig for pasientene. For de potensielle eggdonorene, de kan, må være over 25, men ikke eldre enn 35 år. Og da det sånn at de som tilbyr eggdonasjon, klinikkene, de skal forsikre seg om at denne donoren både trygg og sikker. Og da lurer jeg litt på hvordan dette henger sammen med etterutdanningen deres og tilrettelegging. Hvordan kan dere sikre at donoren vet hva de gjør, at det trygt og sikkert, og at det et riktig valg for donoren? Ja, det det ganske trang nåle å bli donor. Så klart at man må ha god helse, og man også ikke være bærer av alvorlig arvelig sykdom. Det tross alt skal være trygg for fremtidige barn, denne behandlingen. Men så en annen ting at også donoren må ha en riktig innstilling. Vi må gjennomføre en helhetsvurdering av denne personen, at hvordan hennes motivasjon? Dette noen som kun der for økonomiske gevinster, eller sånn at virkelig har en uservisk ønske å hjelpe andre? Og klart en annen forhold, at her fremtidig donor en god forståelse av opplegget, forstår hva dette innebærer for seg selv, tross at barn kan oppsøke donor etter 15 år. Og dette en situasjon som man må ha noen refleksjoner rundt. Ja, ikke sant? Og i tillegg må donor selv ha på en måte gode sosiale rammer rundt, for at hvis et barn kommer om 15 år, man kan takle det selv. Så det et trangt nåløye og mye som skal på plass, og det høres også ut som at de refleksjonene rundt og tankearbeidet gjør at det ikke gjort i en håndvending. Det mye som skal på plass. Så når tror du dette blir et faktisk tilbud med eggdonasjon i Norge? Ja, det blir spennende å se. Jeg hørte nettopp at det allerede gitt tillatelse til en norsk klinikk å utføre eggdonasjon. Det riktig nok blant private. Jeg tror at innenfor offentlige sykehus det trengs litt mer arbeid for å få dette på plass. Vi hører at mange klinikker må skaffe nye lokaler og kanskje ansette nye folk før dette kommer, men vi virkelig ser frem til at løpet av kort tid dette kan være en realitet. Ja. Og vi kan også hjelpe par som ønsker det. Så bra. Har du noe anslag på hvor stor er køen? Hvor stor er køen? Ja, Nei, det er faktisk en ganske stor ukjent. Når debatter rundt eggdonasjon gikk, antok vi at det omtrent 200 par som kanskje trenger dette årlig. Vi får se. Du jobber på klinikk, du også forsker, og da følger du jo enda en grunn til å følge med på teknologiutviklingen. Tidligere i vinter så var det mange av oss her som var på en veldig spennende workshop, et arrangement som du arrangerte, som handlet om kunstige kjønnsceller, altså muligheten for å dyrke egg og sædceller i en skål. Hvis du skal se inn i spåkula fremover, hva tror du blir det neste
som vi kommer inn for teknologi, ja. På teknologisiden her. Innen assistert befruktning. Sånn. Dette med kunstige kjønnceller hadde vært veldig populært om det kunne, kunne komme inn i rutinen, men det er trolig en teknologi som ligger mange, mange år frem i tid før det kan bli trygg for et fremtidig barn. Mm. Jeg tror at de største gjennombruddene kommer i veldig små skritt. Så kanskje den store utfordringen i dette faget er å, å kunne gi tilbud til pasientene som trenger det, og kunne jobbe effektivt og, og trygt, og ha høy kvalitet gang på gang. Så jeg tror det er en veldig små utvikling som vi kommer til å se i kommende år, men som likevel kommer til å ha stor betydning for pasientene, slik at disse ventetidene og køene som blir kortere, vi ser det er, det er kanskje den største belastningen for pasientene å vente og vente og vente. Ja. Men hvis i teorien det skulle være mulig å dyrke egg, så har vi ikke problemer med, da har vi ikke problemer med mangel på eggdonorer. Nei, det kunne vært en veldig rask løsning. Ja. Er det sånn at man føler dere på klinikken at folk liksom undervurderer arbeidet som kreves og tiden det tar? Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Det er assistert befruktning og alle typer behandling av barnehuset er en, på en måte en karusell for, de, for dem som gjennomgår det. En evigværende sirkler av forventninger og håp som rives ned gang på gang. Og man må starte hver gang igjen og komme kun til ny behandling igjen. Og det er det som på en måte fagfeltet sliter mest med. At hvordan vi kan gi et, en tjeneste til pasientene som de vil de til å gå gjennom en gang til. Ja. Det er viktig. Ja, det var det vi hadde egentlig på assistert befruktning. Har det dukket opp noen gøye spørsmål i chatten? Vi har ikke fått noen gøye, gøye spørsmål. Vi har ikke det. Da er dere som ser på, hjertelig velkommen til å stille spørsmål underveis. Hvis det er ting dere lurer på eller ting som er uklart, så tar vi det med oss inn i samtalen. Ja, og hvis, hvis det er noe vi gjennom flere behandlingsmåter. Hvis dere lurer på mer, så anbefaler jo jeg at dere går på Bioteknologirådets nettsider. Da. Der finnes det temasider om assistert befruktning, hvor det er mer om alt det vi snakket om her. Ja. Tusen takk skal du ha, Peter Fedelsak. For muligheten. Takk, takk. Takk. Da skal vi hoppe videre. Neste tema, som er genetiske celltester. Hvem som helst kan nå altså lett gå på nett og bestille en gentest av seg selv, uten noen henvisning fra egen lege. Forbrukerrådet har anslått at kanskje så mange som 320 000 nordmenn har tatt en sånn kommersiell hjemmetest av genene sine. Selskapene reklamerer med at de kan si noe om alt fra idrettstalent til geografisk opphav til risiko for alvorlige sykdommer. Disse selskapene er per i dag internasjonale, holder til i andre land. De selger testene sine over nettet, som sagt, og laboratoriene er som regel i utlandet. Som nevnt er genetiske selvtester ikke regulert i bioteknologiloven, men forbudet mot å teste en annen. Det gjelder også for disse nettestene. Under debatten om bioteknologiloven i fjor, så gjorde Stortinget to vedtak som kanskje ikke har fått så mye oppmerksomhet. Nei. Og det ene vedtaket, det var at regjeringen skal se nærmere på markedet for genetisk selvtesting med tanke på en mulig lovregulering. Stortinget var her da nok så bekymret for hensynet til personvern og retten til egne helsedata, og potensialet for mulig villedende testresultater. Det andre vedtaket var at Stortinget ba regjeringen om å komme tilbake med et forbud mot å teste barn med sånne tester kjøpt på nett. Vi skal snakke om begge, men de mest populære testene, det er tester for slektskap og opphav. For å forstå mer om hva slags tester det her er, så har vi fått med oss Daniel Kling, som er med oss på video. Hei, Daniel.
Daniel jobber ved Rättsmedicinalverket i Sverige. Och så jobbar han också vid avdelning för rättsmedicinska fag vid Oslo universitetssjukhus. Välkommen till dig Daniel. Tack. Vi omtaler och sällskapen också omtaler tester för släkt och upphav eller etnicitet eller biogeografisk upprinnelse, det heter forskjellige ting. Ofte i samme slengen. Dette er vel egentlig to forskjellige tester som gir forskjellig informasjon. Kan du si noe om hva får man vite? Ja, takk, Truls. Ja, dette med slekt og avstamming er noe som har haft en stark vekst i publikum, som du sier. Og det er kanskje mye på grunn av at de kommersielle aktørene som sprer mye reklam, men også fordi at potensialet i disse databasene er veldig store, og spesielt for slekt å finne slektinger. Så man kan kort si at analyser av slektskap baserer seg på et felles opphav i et slektsträd, det vil si at man har en felles förfader. Og vi analyserer DNA til hjelp av forskjellige tekniske metoder og prøver å finne likheter hos individer. Og disse likheterne eller forskjellene kan si noe om hvor nært eller hvor fjernt et slektskap er. Så ju längre ut i ett släktsträd vi beveger oss, ju mindre DNA vi i en fälles förfader förväntar vi att finna. Och det finns både biologiska och tekniska begränsningar för vår fjärna släktskap vi kan fastslå med genetiska metoder. Hvis vi ser på biogeografisk upphav eller avstamning då, så är det också ett fält som är väldigt stort och som det forskas väldigt mycket på. Och på samma måte som för släktskap så prövar vi att finna ett fälles upphav, men istället för att finna vad vi två personer har en fälles förfader så prövar vi att finna huruvida en person har ett fälles upphav med en befolkning. Och det kan för exempel vara en mutation som har, alltså en förändring i DNA som har skett i kun en befolkning och som sedan har fått spredning i denna befolkningen men inte spred sig vidare. Och det gör också att det är enklast att skilja ut isolerade befolkningar eller individer som kommer från isolerade befolkningar. Och man kan se att dessa mutationer då icke ger någon specifik information om släktskap, sedan alla personer i befolkningen eller i den här befolkningen har dessa mutationerna. Ja, så där är den skillnaden. Hur långt tillbaka i tid kan du läsa liksom spore dig när du analyserar en sån spyttprov? Och hvis vi ser på släktskap så plejer man att se att någonstans firmänningar, att finna firmänningar är på något sätt en form för begränsning. Man kan finna fjärnare släktingar än det, men oftast är firmänningar på något sätt, där går på något sätt en gräns kan man säga. Mm. Så det är alltså åtta generationer ungefär kan man säga. Kan du förklara, alltså dessa testerna, nu snackar vi om privata släktskapstester, men detta är, du jobbar för svenska staten och du jobbar i Norge. Hur görs dessa, i vilka sammanhang är det sådana tester görs i det offentliga? I de offentliga, vi kan säga att de tester som görs på rättsgenetik då i Norge, så är det ju en god del privata tester, alltså personer som vill finna ut visst de är släkt, och det må då vara samtycke mellan alla parter. Men sen är det också mycket från de offentliga instanserna som vanliga farskapssaker för NAV, tingsrätter, psykehus och så politiet då, när det kommer till identifiering av lämningar eller saknade personer. Ja, bruker politiet, det är ett hovedtema i morgon. Är det någon tekniske forskjeller på de analysene som gjøres på de nettselskapene og de du gjør når du er på jobb? Ja og nei, kan man vel si. Egentligen så utgångspunkt i begge analysene er DNA som man har extrahert, altså det vil si med biologiska metoder plockat ut från forskjellige prøvetyper, och det kan vara allt fra spyttprøver till gamla benprøver som man har funnit ut i naturen. Det som sedan skiljer egentligen är tillnärmningarna, eller det som skiljer dessa två måten när man analyserar DNA på, är att de då, så kallade kommersiella testerna analyserar långt mer av DNA och dessutom går in i det som vi kallar för kodande DNA. De kommersiella testerna... Kodande DNA kan du förklara? Det kan man väl se att det är sånt som kan vara associerat med för exempel sjukdomar, ja,
och andra ting egentligen då. Så det är de genetiska markörer som vi brukar inom rättsgenetik. De är ganska få, men de ligger på mått i områden som icke är kodande och som då icke ska ge någon information om sjukdomar eller andra sådana ting. Egentligen bara identitet. Så du, ja, du antyder ju att att dessa kommersiella sällskapen och de testerna som de gör, de kan finna ut de analyser som kan fortälla ganska mycket om en person. Sista frågan till dig är vi hör att dessa testerna nu har blivit så populära att det är så många i dessa databaserna, i de privata kommersiella databaserna, att bortemot alla, selv de som inte har beställt en sån test, kan spores hela befolkningen, i vart fall i Europa och i USA. Hvordan ser detta ut i Norge nu, hvis jag såg i den undersökelsen till Forbrukerrådet att i ett utvalg så hade 4% norrmän köpt en sån test. Det skulle vara 200 000 människor. Vad betyder detta för möjligheten till att kartlägga familjeband? Ja, men det är ju ett intressant och spännande spörsmål och det har forskats en del på dessa de sista åren och speciellt i sammanhanget av att klara och identifiera individer som har deltagit anonymt på forskningsprojekt eller på något andra projekt då. Och man kan säga för det första så avhänger det av att en släkting till dig då faktiskt har sänt in sitt DNA till en slik databas. Och här har det gjort en del studier och någon sån teori har sägs det att om cirka 2% av en befolkning, alltså jämnt fördelt i hela befolkningen, ligger med en DNA-profil i databasen, så kan i princip hela befolkningen finna minst en släkting där. Mm. Och med det är inte sagt att du kan finna fram till denna släkting ändå, för i tillägg till DNA så är det som regel en god del släktforskning och lite häll som de har till för att identifiera dig. Ja. Det är en bra upptakt till lite av grunden att vi har fokuserat på dessa testerna, för i senare programmet så ska vi komma till vad, vilka konsekvenser det du snackar om nu får, bland annat för donorundfangne med anonym donor och imorgon när vi ska snacka om politi. Tusen tack till Daniel Kling. Den nästa posten på programmet handlar om genetiska köldtester. Vi har med oss ett panel här i Oslo och vi har också med oss en paneldeltagare på video. För som nämnt så har Stortinget bett regeringen om att se närmare på marknaden för genetisk köldtesting då med tanke på en möjlig lovregulering. Detta arbete är nu ledat av Helsedirektoratet. Och med oss så har vi professor Dag Undlien från Oslo Universitetssykehus och populärvetenskaplig författare. Så vi med oss Inge-Lise Blyverke som är direktör i Forbrukerrådet. Ett spørsmål till dig Dag som är professor i medicinsk genetik. Kan du säga kanske förlängelsen av Daniels inspel om skillnaden i kvalitet på genetiska tester som man gör i som en del av hälsovårdsnätet och det som jag får köpt på internet för $100? Det är vanskligt att svara generellt på, för det är ju ettvärt, det är inte ett sällskap men det är ju många. Ja. Och jag har inte översikt över alla, det är inte så många som har det tror jag, men jag tror det man kan säga är att det är betydliga kvalitetsskillnader mellan de som är. Och det är klart att någon är inte så dålig till att förmedla och sånt, men och själva det som ja, man får skilja mellan två typer tester då. Den som är den vanligaste, det är sånna som egentligen är på samma måte som det vi nettopp har hört om, alltså hvor man undersöker bestämda delar av genmaterialet och som ofta inte säger så mycket om. Det är inte så mycket nyttig medicinsk värde, men så ser vi att de testen som kommer, de börjar att bli mer omfattande och är i grunden helt parallella till det vi gör i laboratoriet hos oss. Ja. Men då för de enkla testerna, så du nämner förmedlingar från dessa sällskap. Betyder att några kritiken också handlar om kommunikation till förbrukarna, om hur vi som eventuellt köper den på detta får veta ting om oss själva? Ja, och det, alltså jag tror mycket av kritiken från fagmiljö går också på har man säkrat att de som köper de testerna har fått den information som fagmiljö menar de ska få. Och så att försvararna och
uppföljningen I efterkant blir lika gott. Alltså vi har ju en lång tradition I hälsovårdsväsendet för att göra så kallad genetisk vägledning. Mm. Bland annat reglerat av bioteknologiloven som att det är väl många som är skeptiska till I hvert fall det en del av disse selskapene tilbyr I forhold til både informasjon I forkant og oppfølging I etterkant. Ja. Det tror jeg riktig å si. Ja. Og så det en annen ting som kanskje bør sies, det at mange av disse testene her selv, altså, vi har noen som minner veldig om, et fellestrekk tror jeg at de tilbyr stort sett noe vi ikke ville tilby I helsevesenet. Altså de går lenger, i helsevesenet så har man jo en veldig sånn kost-nytte-betraktning og at det skal være nyttig og det evalueres før man tilbyr det til befolkningen. Mens I disse kommersielle testene så får man ofte videre informasjon som kanskje ikke medisinsk sett I hvert fall nyttig. Nei. For nå blir jeg egentlig litt opptatt av å finne ut av om det det I det hele tatt noe nyttig en kan finne ut av disse testene. Kan jeg få et bedre liv av disse testene på et eller annet vis? Kan for eksempel knytte til hvordan jeg bør trene, eller hvilken mat jeg bør spise, eller hvordan søvnrutiner jeg bør ha. Ja. Altså, det ligger jo I kortene at så lenge de testene etter hvert I hvert fall noen av dem, da, av samme type som vi tilbyr, så det klart at det kan være du får noen svar som, altså, at du får vite om noe som du kan gjøre noe med, hvis du heldig. Mm. Med trykk på hvis du heldig. ja, altså at det jo noen genetiske tilstander hvor det faktisk kan være nyttig å vite om det på forhånd, og I helsevesenet så tester vi jo gjerne på mistanke, altså der du kommer fra en familie hvor dette eller dette forekommer, og da tester vi. Og det klart at, men det klart at noen vil gå rundt med dette uten at de har en sånn familiehistorie og ikke vil bli fanget opp, så man kan ikke avskrive at det kan være en nytteverdi med dem. Det kan man absolutt ikke. Og så det dette med, når du kommer inn på dette med å endre livsstil, eller altså at du skal finne ut at, så har vi, personlig så har jeg begrenset tro på det. Altså, ja. Hvis noen så på TV I går, så var det om en av livsstilsproblemene våre, overvekt, hvor det jo viser seg at det jo veldig få som klarer å gå ned varig I vekt. Og det jeg tror ikke det fordi de mangler motivasjon. Så jeg tror det å få vite at du har en risiko, og det å tro at det umiddelbart skal gjøre at du da lykkes med å endre livsstil, det tror jeg kanskje litt for enkelt. Jeg tror det mange vanskelige ting med som bestemmer livsstilen vår, og som vi ikke, kanskje ikke har så god kontroll med som vi tror. Ja. Og da blir det jo veldig tydelig at det de private bedriftene tilbyr en e-post med informasjon som kanskje kan tolkes veldig ulikt, sammenlignet med da oppfølging og samtale med eksperter. Det to nok så ulike verdener. Mm. Vi har med oss Ishita Barua på video, akkurat nå gjesteforsker ved Harvard I Boston. Velkommen, Ishita. Tusen hjertelig takk. Du lege og også medlem av Bioteknologirådet. Hva du mest bekymret for med genetiske selvtester? Vel, altså nå har vi jo hørt at genetiske selvtester de byr på både faglige, regulatoriske og etiske utfordringer. Og det både I et kort perspektiv og I et langt perspektiv. Men I det korte perspektivet, nærmere den tiden vi lever I nå, så frykter jeg mest de utfordringene som vil knytte seg til tolkning og formidling av prøvesvar. Mm. Sånn at spørsmål som hvem skal forklare selvrekvirenten disse analysesvarene og hva de egentlig betyr når tolkningen vanskelig. Og dersom genetisk selvtesting skal gi noe helsegevinst, så det viktig å vite noe om resultatet kan føre til en faktisk forandring som tidligere nevnt her også. For eksempel så har det jo vært undersøkelser og artikler, blant annet publisert I New England Journal of Medicine, som viser at hos 2000 individer som fikk utført selvtesting, så ble det ikke funnet noen effekt på helserelatert atferd eller psykisk helse, hverken på kort eller lengre sikt. Så dermed så kan jo svaret ha uheldige virkninger. En nedsatt risiko for eksempel tarmkreft, som jeg forsker mye på, det kan gi en falsk trygghet som gjør at man ikke reagerer på faresignaler og røde flagg som skulle oppstå, symptomer. Og hvis du derimot har forhøyet risiko, så kan det føre til unødvendig engstelse og økt belastning på helsevesenet I form av unødvendige kontroller. Men I det lange perspektivet, som litt mer interessant, synes jeg, så og det mange år fram I tid kanskje, så frykter jeg mer at virkeligheten skal ligne fiksjonen. Og da tenker jeg veldig mye på en kultfilm som heter Gattaca. At vi kommer til å ende opp der. Hvor for eksempel genetiske selvtester noe du bare kan kjøpe på Narvesen. Og at hvem du og dine muligheter I livet avgjøres av DNA-et ditt.
I den filmen så det jo sånn at, uten at jeg skal gå inn for de som ikke har sett den, for det en kjempebra film, så det sånn at ens muligheter avgjøres nettopp av DNA-et. Sånn at hvis du på en måte ikke har noen forutsetninger for å bli noen pilot, fordi du har dårlig syn for eksempel, så var ikke du egnet til å bli pilot. Og det ble på en måte forutbestemt lenge før du ble født. Sånn at de som ble rekruttert til visse jobber, de hadde en sjekk av sitt DNA. Det det som kommer frem I den filmen. Og den type DNA-diskriminering eller genomisk seleksjon, det kan man kanskje se langt frem I tid. Så det på et lengre perspektiv så ville jeg vært veldig redd for det. Mm. Kan vi gjøre et forsøk på å snu opp ned på det og tenke oss at disse kjøltestene blir så gode, de får så god informasjon som følger med, de inviterer til samtaler og de følger meg opp, og de lar meg på en måte forstå og få innsikt I hva dette betyr. Og på en sikt også hjelp til å ta gode valg. Du redd for at folk da slutter å komme til legen, sånn at det du som blir arbeidsledig, når folk tar genetiske selvtester på egen hånd og fikser ting selv? Nei, ikke det helt tatt. Jeg skulle ønske vi ble arbeidsledige, vi leger, for det betyr jo faktisk at man har utryddet sykdom. Men jeg tror ikke det realistisk I min levetid. Og gitt at vi mennesker faktisk klarer å endre atferd når vi får den informasjonen, Da det jo et gode med disse selvtestene, men jeg tror ikke det realistisk å tro at absolutt alle klarer å nå disse målene gjennom livsførsel og livsstilsvalg. Så at jeg tror at legene fortsatt vil ha en plass I forebygging og behandling av sykdom når dette eventuelt skulle oppstå. Så jeg frykter ikke jobbene. Det akkurat det samme med kunstig intelligens og maskiner. Jeg tror ikke vi blir arbeidsledige med det første. Nei. La meg bare dobbeltsjekke at jeg forstod det riktig. Du refererte til en studie I stad der 2000 mennesker hadde blitt undersøkt om de gjorde endringer I livet sitt etter at de tok en genetisk selvtest. Kan du bare forklare en gang til hva resultatet sa, så vi har deg med oss? Altså det var helt riktig gjengitt at det hos de 2000 individene som fikk utført de selvtestene, så fant man ingen effekt på deres atferd. Altså det ble ikke gjort noen endringer I deres livsstil eller atferd etter at de fikk vite om svaret på disse testene. Ja. Og det også en forutsetning at det greit at du har at DNA ditt eller at arvematerialet ditt skulle tilsi at du får en sykdom, men hvordan du velger og hva du gjør med det svaret har også veldig mye å si. Og den studien viste at det var ikke noe effekt hverken på den psykiske helsen eller på atferden senere. Så det Men det kan jo hende at det motstridende litteratur på det feltet også, men dette var den jeg refererte til I hvert fall. Takk skal du ha, Ishita. Og takk for fine innspill, både om denne godt å høre at du har lyst til å bli arbeidsledig for at folk friske, men en realitetsorientering på kraften I kjøltestene. Tusen takk skal du ha, Ishita. Takk for meg. Vi har også med oss Inge-Lise Blyverke, direktør I Forbrukerrådet. Og dere I Forbrukerrådet gjennomførte I 2019 en kartlegging av folks interesse for å ta sånne genetiske selvtester I den norske befolkningen. Hva var det viktigste funnet som du har lyst til å trekke frem for den undersøkelsen? Noe av det aller viktigste jo egentlig bare en understrekning av det som tidligere deltakere her har sagt. Interessen veldig stor. Interessen starter ofte med slektskapstester, altså det som oppleves som veldig ufarlig og som nesten en spesialgren innenfor norske hobbyslektsgranskere, ikke sant? Vi store på dette. Men hvor vi ser at selskapene bruker det som en innfallsport for å selge helsetester. Man skaper et marked og et behov gjennom å starte med de enkle slektskapstestene. Og det var jo dette vi så, at markedet var I utvikling og endring, og vi så også at de store internasjonale selskapene kastet sine øyne på det norske markedet. Så vi ønsket å finne ut mer. Og det jo nesten sånn I dag, det jo ikke langt frem I tid å si at vi kan gå på Narvesen og kjøpe disse testene. Du trenger ikke å gå på Narvesen en gang. Du kan sitte trygt I stolen din, du kan til og med sitte I hyggelig rødvinslag. Dette kan være nesten som en selskapslek. Man kan bestille testen. For en god del mennesker så ca. 1000 kroner ikke så avskrekkende at man I hvert fall trenger å gå veldig mange runder før man går til det skrittet og kjøpe det. Uten at man egentlig på noen måte har tenkt over verden.
hverken personvernutfordringene ved å gi fra seg sitt eget materiale, eller å tenke over hvordan skal jeg håndtere den informasjonen som kommer tilbake til meg. Og det var jo denne nysgjerrigheten som gjorde at vi undersøkte, og det er jo helt riktig, 8% av de vi spurte svarte jo at de hadde gjennomført en sånn type test. Det er tilsvarer ca. 320 000 nordmenn over 18 år. Vi ser også at det er økende interesse for helsetester for å sjekke om du selv eller barna dine er bærere av arvelige sykdommer, eller hvordan man reagerer på ulike legemidler. Vi ser at så mange som 22% faktisk mener at foreldre skal ha lov til å genteste egne barn. Det øker faktisk det tallet når du spør de som har egne barn under 18 år. Noe som også trigget oss selvfølgelig veldig er man bevisst hva man faktisk gjør når man sender fra seg materialet sitt. 40% er villige til å gjøre en sånn test. Men, og da kommer jeg til det veldig interessante poenget, at når folk blir gjort oppmerksom på de potensielle konsekvensene, så synker den andelen og det antallet dramatisk. 40% kunne vurdere en sånn test når vi sier, ja, men hvis informasjonen blir delt med tredjeparter, da er det så få som 6%. Ja. Og informasjonen blir delt med tredjeparter. Det er umulig å vite hvem som faktisk får tilgang på disse opplysningene som du sender fra deg, selv om du tenker at det er trygt og sikkert, eller at du egentlig kanskje ikke har tenkt over det i det hele tatt. For er det sånn at dere også har gjort dypdykk på noen enkelte selskaper og prøvd å finne ut av hvordan de gjør denne koblingen mellom slektstreforskning og forresten, vi har også en test for sykdom. Du vil ikke ha den i samtidig? Ja, vi så noe veldig interessant i, skal vi si, det må ha vært i 2019 på Black Friday da. Ja. Da benyttet flere av disse selskapene muligheten til å selge dette på billigsalg. Kjøp nå et spesialtilbud på Black Friday, hvor de nettopp da dumpet prisen på helsetester og gjorde altså terskelen enda lavere på en handledag, hvor folk flest kanskje også ellers mister hodet og kortet går varmt. Og vi ser jo at noen av disse selskapene etter vår oppfatning helt klart bryter med helt grunnleggende forbrukerlovverk. Vi har sett på MyHeritage, som er veldig store og også i vekst i Norge, og mener at de både bryter markedsføringsloven og GDPR, altså personvernlovgivningen. Og jeg tror kanskje en ting er, som jeg synes har blitt veldig godt belyst her i dag, dette at man kanskje for det første ikke er forberedt på den informasjonen man kan få om potensielt arvelige, alvorlige, kanskje ikke kurerbare sykdommer. Eller at man faktisk kan enten bli feilaktig friskmeldt, eller at man blir feilaktig sykmeldt uten faktisk kompetanse til å vurdere det. Men det området som vi også er veldig opptatt av er jo personvernet. Ikke sant? Du blir jo opplært til å beskytte koden på bankkortet ditt. Den kan du faktisk skifte ut. Men har du gitt fra deg DNA-et ditt, koden til deg selv, så kan du aldri ta den tilbake. Selv ikke når du ber om å få dataene slettet, for de kan allerede være videresolgt, eller de kan være gjort gjenstand for datalekkasjer. Og det har vi mange eksempler på. Det er ikke noe sånn worst case eller fanen på veggen. Et stort, stort legemiddelselskap som GlaxoSmith, de kjøpte opp data for 300 millioner kroner fra et av de store slektskapsselskapene. Så dette gjøres systematisk, og det er jo vi bekymret for det er noe jeg tror veldig få av oss tar med i beregningen. Ja, og du Dag, du avsluttet det forrige spørsmålet du fikk med at de kommersielle testene blir stadig bedre. Og hvis det er sånn at de blir ordentlig gode og kan finne ut mer og mer, er du bekymret for det kommersielle tilbudet av veldig detaljerte genetiske tester? Jeg tenker det må jo, altså, jeg synes jo at det blir ikke, for meg er det ikke noe nødvendigvis noe meningsfullt å skille mellom de kommersielle og ikke kommersielle. Altså hvis du ser på helsevesenet i andre land, så er det jo sånn at for meg er jeg jo mest opptatt av at de testene som folk får representerer et godt helsetilbud. Og kommersialisering i seg selv er jo så sin sak. Og du kan si at vi er jo, i dette pandemiåret, så har jo vi også drevet stort sett med
videokonsultasjoner og så, sånn at det jo fullt mulig å sette opp et sånt for et kommersielt selskap og gjøre helt parallelt med det vi gjør. Ja. Så jeg tror ikke skille må bli der. Men en av de ting som jeg litt opptatt av var hvis jeg får lov til å følge opp det som kommer herfra, som, det en annen side av det med data. Som jeg det ene, for du har hatt liksom fokuset på dette, at mine data bare blir tatt fra meg, men for vårt felles helsevesen, så dette med å samle data, det avgjørende for kvalitet. Så det du kan risikere at du får noen monopolister der ute. Vi har sett tilfeller på det, at det faktisk kommersielle selskaper har hatt et fortrinn, fordi de har liksom, de har datasiloen, og deres datasilo den største. Og det faktisk et viktig poeng for kvaliteten i genetikken etter hvert. Det at det å ha det beste referansematerialet, og det klart at i et offentlig helsevesen så jobbes det jo nå med å finne løsninger for samle genetiske data på en trygg måte og sånn, men til beste for, altså at det, også der det snakk om datadeling, men da datadeling i et offentlig helsevesen som skal brukes for å forbedre helsetjenesten. Mens i de kommersielle selskapene så forsvinner disse dataene for det norske helsevesen. Så det er også en annen side av dette med data. La meg følge opp det med et spørsmål om regulering. For vi nå inne på noen av de plassene der dere tenker strengere regler eller lovverk kunne ha hjulpet til å sikre for eksempel at dataene de gangene de blir innhentet blir en del av databaser som kommer fellesskapet til gode? Dag og Inger? Jeg kan i hvert fall si noen ting. Altså, jeg er helt enig i det du sier, det er også en tilleggsdimensjon. Og, vi har jo allerede et lovverk i dag, så for vår del så er det også viktig å se om det lovverket faktisk fungerer. Det er derfor vi har klaget et selskap inn, ikke sant? Fordi vi ser at enkeltforbrukeren blir utsatt for en hel bok av vilkår, og hvor man skriver seg ut av ansvar, og man oversetter fra engelsk til norsk, og det er feil i oversettelsen, eller i hvert fall ulikheter, hvor man samtidig sier at selv om du aksepterer disse norske, så hvis det er annerledes i det engelske, så må du allikevel akseptere det. Sånn at det er jo i utgangspunktet her, mener vi da, eklatante brudd på eksisterende lovverk som er ment å beskytte forbrukeren og personvernet vårt. Så vi må jo også ta i bruk det lovverket vi har, og derfor er jo jeg litt utålmodig etter at både forbrukertilsynet og datatilsynet skal gå inn og se på dette, fordi det er et så stort marked i vekst. Og så er jo faren også forbrukerrådet skal være veldig forsiktig med å være moraliserende på vegne av forbrukere og tro at vi vet bedre enn folk flest, for vi skal være der for folk flest. Men når vi gjorde den undersøkelsen og så at fallet var så dramatisk når de bare ble gjort oppmerksom på noen potensielle konsekvenser, da ble de mye mindre tilbøyelige til å vil ta en sånn test. Så mener vi at det er et veldig riktig grep av Stortinget at de faktisk sier vi forbyr gentesting av barn, fordi barn har da ikke muligheten til å gi sitt samtykke. Og vi mener jo at det er veldig bra at Stortinget også har bedt om at hele markedet utredes, sånn at vi ser om det faktisk er mulig eller behov for ytterligere regulering. Men det er altså ikke nødvendigvis sånn at det er ytterligere regulering som skal til, men vi må i hvert fall ta i bruk det eksisterende lovverket vi har. Og vi skal snakke litt om reguleringen når det kommer til gentesting av barn, men aller siste spørsmål til deg i dag, som kommer fra chatten, det var et veldig fint spørsmål her. Kan det bli sånn at de som har råd til å betale for gentester privat, kan få tilgang til mer informasjon om seg selv og egen helse, enn de som må gå veien gjennom helsevesenet? Ja, det er jo et generelt spørsmål for helsevesenet, med todelt helsevesen og så videre, og jeg tror ikke dette nødvendigvis adskiller seg fra den problemstillingen i det øvrige helsevesenet. Altså, da hører jeg egentlig et ja inni der. Altså, det avhenger jo helt av, hva skal jeg si, hva det offentlige helsevesen settes i stand til. Fordi at det offentlige helsevesen, jeg tror på en måte at det er ikke... Det kan bli sånn, men vi ønsker ikke at det skal bli sånn. Det kan bli sånn, men jeg tror ikke vi er, i hvert fall innen det feltet jeg jobber, så tror jeg vi har et tilbud som er på en måte godt, og jeg tror vi fanger opp mange av de som bør få tilbud om gentest. Men det er klart at den dagen vi ikke klarer å følge med, av en eller annen grunn, enten fordi vi ikke gjør jobben vår, eller ikke får midler nok, og så videre, så er det klart at da vil dette kunne bli en realitet. Og det er ikke i vår erfaring, altså vi får jo 55 000 ulike forbrukere
henvendelser hvert eneste år, og det er ikke kommet henvendelser til oss som tyder på at folk tar denne type tester privat fordi de ikke får det gjennom helsevesenet. Det er helt andre beveggrunner og motivasjoner. Det er nærmere knyttet til infotainment altså, enn til faktisk reelle og konkrete helseplager her og nå. Kanskje det egentlig er en fin ting hvis det er en fin ting, men det høres ut som det dere sier nå er mange er begeistret når de kan få en litt artig e-post tilbake om hvor det kommer fra familiehistorikk, og så er det noen som får ubehagelige beskjed, mange får det ikke, og for de aller fleste så får det ingen praktiske konsekvenser enda. Så det gjelder for å skrive der, altså. Fra det, bortsett fra det vi ikke ser, ja, at dataene om oss finnes der ute. Og kan brukes til veldig, veldig mye rart, og det begynner vi å få mye erfaring med, dessverre. Veldig fin overgang til neste tema, for hva når denne informasjonen finnes om barn. Tusen takk til Dag Unnlien, Ingrid Bliverke og Ishita Barua på Zoom. Hjertelig takk. Applaus her fra studio, får vi til det. Takk, takk. Ja, neste tema er tester av barn. Som nevnt så ønsker Stortinget altså å styrke barns personvern. Vi har forby at foreldre tester barna over nettet. Og det er en av de tingene som Helsedirektoratet jobber med nå for å følge opp dette vedtaket. Men hva vet vi, hva tenker barn selv om sånne kompliserte problemstillinger? Her vil jeg som byråkrat tenke at det er ganske garantert er et forskningshull. For å bøte på dette så ba vi tidligere seniorrådgiver i Bioteknologirådet Elisabeth Gråbøl Understrud om å ta en prat med dem det gjelder, og det skal vi få se resultatet av nå. En liten video. Nå. Har dere noen hemmeligheter på mamma eller pappa som dere ikke forteller? Ja, men bare noen, ikke så særlig mange. Ja, jeg har noen også, men det er ikke særlig mange da. Hvis mamma og pappa likevel finner ut da, hvordan synes dere det er, finner ut hemmelighetene? Rart. For meg kan det være morsomt også da. Ja. Hvis det finnes en test som kan vise at du skal få en sykdom når du blir gammel, når du blir 50 år for eksempel, har du lyst til å vite det nå? Nei! For jeg gruer meg seg veldig i sykdommen kommer, fordi det kanskje var farlig, og så gruer man seg til i 50 år. Det kan man være veldig, veldig fredelig. Hva synes du har vært det? Ja. Man kan grue seg en del til, så jeg ville helst ha ventet. Tusen takk til Elisabeth og våre to ekspertkommentatorer, som er da Vetle og Nikolai, begge 7 år gamle. For å snakke om tester av barn, så skal vi få opp et nytt panel her. Da kan dere ta plass. Nærmest meg er Bente Sandvig. Du er spesialrådgiver i Humanitetsforbund, og så er du medlem i Bioteknologirådet. Og så har vi Anne Kjersti Befring, som er førsteamanuensis ved Institutt for offentlig rett ved Universitetet i Oslo. Og så er det bortest Jonas Bergan, seniorrådgiver i Helsedirektoratet. Velkommen til dere. Vi starter med Bente Sandvik her. Bioteknologirådet har jo løftet opp denne tematikken og jobbet med den i flere år. Hva er det rådet har vært opptatt av? Jo, vi synes det var veldig rart at det med genetiske tester er veldig strengt regulert innen helsevesenet, og så var det overhovedet ingen form for regulering utenfor helsevesenet. Det synes vi er veldig rart. De barns rettigheter må jo stå så sterkt utenfor helsevesenet. Vi var opptatt av nettopp dette her med barnets personvern. Hva er barnets beste? Hva er barnets rettigheter? Selvbestemmelse når det gjelder for eksempel en prediktiv test som kan si noe om sykdom du kan få om mange år og så videre. Og da synes vi det er fornuftig å utrede dette på dagsordenen og diskutere det. Mm.
fordi det var egentlig aldri gjort, hverken i forhold til barnekonvensjonen. Vi holder nettopp nå på å behandle ny barnelov, der det ikke noe tema, og ikke noe tema utenhelsenhet, og falt altså utenfor bioteknologiloven, det vi klarer å gjøre. Ja, så det ut, og rådet har jo sagt frem ganger gjennom flere år. Når vedtaket kom i mai, hvor var du overrasket? Ja og nei. De som vet litt om hvordan politikk blir til vet at det kan være litt sånn tilfeldig. Og nå var det jo nettopp det at FRP brøt ut av regjering, som gjorde at det var mulig også å få noen motstand mot det som var regjeringens oppfatning. Det var nemlig litt sånn at dette er det vanskelig å få gjort noe med på grunn av handelsavtaler og EØS og sånne ting. Men vi synes det var veldig bra at det kom opp som en diskusjon at kanskje man skal utrede om det er mulig å lage et forbud. Ja, ja flott. Og da, dette her er jo juridisk komplisert. Og da er det bra vi har deg her, Anne Kjersti. Du er jurist. Du er opptatt av lovverket som styrer bruk av genetiske undersøkelser generelt. Du var også med da vi diskuterte dette tema på litteraturhuset for et par år siden. Foreldre kan jo, barn har jo rett til personvern. Men så kan jo foreldre, så konkurrerer jo personvernet med andre hensyn. Foreldre har jo, kan se bort fra personvernet hvis andre hensyn tilser det. Hvis foreldre for eksempel er redde på hvem barna, hvor de er, hvem de er sammen med, hvem de har kontakt med, hva de gjør på nettet, og så videre. Hvor lett tror du det er å håndheve et sånt forbud? Nei, dette er veldig vanskelig. Og for det første så er det jo, det jeg begynner å få mye erfaring for nå, det er veldig vanskelig å lovregulere raskt nok alle nye behov som følge av teknologien. Vi ser jo dette når det gjelder forbrukertester, vi ser det når det gjelder kunstig intelligens, og når det gjelder persontilpasset medisin. Og så er vi her inne på et område hvor man kjøper produkter fra andre land. Og det norske Stortinget kan altså ikke regulere andre land. Men det man kan gjøre er å regulere barns rettigheter i eget land. Og det har man gjort langt på vei når det gjelder forholdet mellom barn og foreldre i barneloven. Og det er jo veldig positivt at vi nå har fått en ordentlig debatt om dette. Vi er jo flere som har etterlyst det i noen år. Fordi det er som du sier, altså, vi skal ivareta barnets beste. Foreldre skal ivareta barnets beste og ikke egeninteresser i denne sammenhengen. Og barn har rett til en åpen fremtid. De har rett til å beskytte seg selv mot kunnskap om seg selv. Og de har rett til å bli beskyttet. Og så er det jo veldig viktig å skille på det som dreier seg om barns rettigheter til for eksempel helsehjelp, da, basert på nye metoder. For der tenker jeg at barn har et dårligere tilbud fordi man ikke har forsket nok på barn, og fordi det har vært for strengt. Og det som er tester av ren underholdningsverdi, men som gjør at man avleverer biologisk materiale til et kommersielt firma, man aner ikke hvor dette havner hen. Og barnet har heller ikke kontroll da, på sine egne opplysninger. Jeg er ikke så glad i dette begrepet personvern, jeg bare må si det. Fordi det bruker vi litt for mye. Og det er jo særnorsk begrep. For dette dreier seg om mye mer enn personvern. Det dreier seg om beskyttelse i sin helhet. En del av denne beskyttelsen, det er jo at ingen skal, altså at barnet ikke skal behøve å vite om seg selv også. Ikke sant? Så det er, ja, vi trenger ikke å dra i gang en stor diskusjon om personvern, men det særnorske begrepet er litt misvisende, men for her ønsker jeg jo virkelig personvern, det betyr et vern utover det som gjelder bare data. Det er jo vern av biologisk materiale, ikke sant? Og biologisk materiale er jo grunnlaget for data, og det er vern av fysisk integritet også, for det har vi fått en del eksempler på. Kroppen, rett og slett. Ja. Ja. Finns det, vet du kort om noen andre eksempler på er det annen konkret informasjon som foreldre ikke har lov til å snoke i, som er regulert i lov, at dit og ikke lenger?
Altså barn har samme rätt till privatliv som alla andra. Det är ett grundläggande utgångspunkt. Mm. Barn har rätt att ha hemligheter också för föräldrar. Det att övervaka barn har ju varit diskuterat. Och så är det många andra ting här också, men det som är det viktiga är ju att barn har de samma rättigheterna, men de trenger någon till att ivareta dessa rättigheterna. Och därför så har ju föräldrar ett omsorgsansvar i barnloven. Och med det menas att föräldrar ska tänka ut från barnets intresser i hur de disponerar över barns alltså biologiskt material. Men här är det alltså att satt en stopper. Kort har du ett råd till Jonas Bergan för vi får höra lite mer om det arbete som görs nu med förbudet. Om jag har ett råd? Ja. Ja, jag har ju gett någon råd för. Ja, och första trinn är ju att vi börjar att diskutera detta och att vi ser på möjligheterna för att reglera förhållandet mellan barn och föräldrar när det gäller akkurat det att sända ut materialet från barnet ut av landet. Och det behovet är ju stort fördi det uppstår stadig nya möjligheter till att bruka detta materialet. Ja ja. Så att vi har inte så många andra möjligheter. Fordi vi kan ikke regulere andre land, ikke sant? Så da er det dette forholdet mellom barn og foreldre som vi må inn i. Og det er veldig vanskelig å håndheve, men det kan gi en holdningsskapende effekt. Og der har jeg et eksempel, og det er diskusjonen på 70-tallet om forbudet mot å refse barn. Så sa man at det er umulig å ta inn en lov, for du kan ikke kontrollere om foreldre gir barn en ørefik. Og så viste jeg etter 3-4 år at det hadde hatt en betydelig holdningsskapende effekt. Ja, interessant. Flott. Jonas Bergan, helsedirektoratet. Du leder noen arbeidsgrupper som skal følge opp disse vedtakene vi har nevnt. Hvor står det nå? Nej, som du har nevnt flere ganger her, så ble det jo gjort noen vedtak av Stortinget i forbindelse med behandlingen av en ny bioteknologilov som omhandlet genetiske selvtester. Og på bakgrunn av det så fikk jo da helsedirektoratet i oppdrag av departementet å utrede markedet for genetiske selvtester, inkludert da hensyn til personvern, retten til egne helseopplysninger og helsekonsekvenser ved villedende resultater. Og det ble også da bedt om et forslag til en lovendring som gjør det forbudt med genetisk testing av barn utenfor helsetjenesten. Og så kan jeg også nevne at helsedirektoratet også jobber med et oppdrag, et informasjonsoppdrag i forbindelse med persontilpasset medisin, som blant annet da innebærer at man skal øke den generelle kunnskapen i befolkningen om genetiske undersøkelser og selvtester. Da. Så nå er det en arbeidsgruppe som ledes av helsedirektoratet som jobber med det, og så inkluderer representanter fra Bioteknologirådets sekretariat og Forbrukerrådet. Og involverer også Legemiddelverket og fagmiljøene fra medisinsk-genetiske fagmiljøene i det arbeidet. Fristen er 1. oktober er det da satt en frist for å levere det til helse- og omsorgsdepartementet. Vet du om hvor unikt er dette forbudet, dette vedtaket? Hvor unikt er det sånn i verden, når du kan du se til mange andre land? Nei, vi er jo ikke kjent med det, at det er land som har lignende forbud. Det er jo andre land som har en strengere regulering av disse selvtestene generelt, sånn som Frankrike, hvor du i hvert fall i teorien kan bli bøtelagt da, for å bestille en sånn test som privatperson, men det går jo generelt på de testene, så akkurat det her, den spesifikke reguleringen av bruk på barn, det tror jeg er ganske unikt. Et ja-nei-spørsmål, Anne Kjersti, fra chatten. Kan barn saksøke foreldrene sine for at de har blitt testet? Nei, ikke noe. Da må du ha et lovgrunnlag for det. Så lenge det er lov, så er det ikke noe grunnlag for å saksøke foreldrene. Når det blir forbudt? Ja. Da kan du gjøre det? Ja, da vi får se hvordan det forbudet utfordres. Det er det vi må se. Ja. Da skal vi videre, rett og slett. Jeg må takke av Anne Kjerti og Jonas. Du kan bli stående.
Det kan jeg gjøre. Nå skal vi over på et tema som nytt tema som indirekte er koblet til disse slektskaps og de kommersielle slektskapstestene. Siden 2005 så har vi i Norge hatt åpen sæddonor. Det betyr at donorunnfangende kan få vite identiteten hvis de ønsker det når det blir 18 år. Under evalueringen av loven i fjor så ble denne retten skjerpet bedret. Alderen for når den donorunnfangende kan kontakte donor ble senket fra 18 til 15 år. Og så ble det innført en sanksjonsfri plikt til for foreldre til å informere barn om hvordan det har blitt til. Dette er noe Bioteknologirådet har vært opptatt av. Her har jo det som vi har snakket om i dag, de slektskapstestene, endret mye. Og fordi testene har blitt så populære, så er det mulig å finne både halvsøsken og en donor. Forskerne de har ment at denne anonymiteten den ikke lenger er mulig. Og det betyr at de som vet at de enten er adoptert eller donorunnfanget, kan søke etter slektingene sine. Men også de som ikke vet at de er donorunnfanget, kan oppdage det som en overraskelse. Ja, og der har det skjedd litt siste året. For et år siden så fikk vi sekretariatet en telefon fra en mann i 30-årene. Han hadde nylig kjøpt en sånn slektskapstest. Som tobarnsfar var han, som mange, veldig mange andre, blitt nysgjerrig på slektsforskning. Når han da fikk svaret, så fikk han vite at faren hans gjennom et helt liv ikke var biologisk far. Vi har en slide der som viser noen nyhetssaker på den saken. Dere kan lese mer om den på våre nettsider, og så kan dere høre den historien i podcasten vår som heter Biotech-podden. Da skal vi til panelet i midten her. Raymond Egge, du er med i foreningen Donorunnfangende i Norge, som ble også bestiftet i fjor. Vi skal begynne med deg. Du er født i 1980, ja. Kan vi avsløre. Som 36-åring så fikk du vite at du var donorunnfanget. Ja. Og da med en anonym donor, for det var sånn man gjorde i 1980. Og så ventet du et par år før du tenkte deg om litt, og så bestilte du en DNA-test. Hva tenkte du da? Hva skjedde? Det er en komplisert historie som kan prøve å gjøre enkel. Men når jeg fant ut at jeg var donorunnfanget, så tok det litt tid. Det måtte lande litt, og så begynte jeg å søke litt rundt. Og så kom i kontakt med et nettverk via Facebook, som også er for så vidt det nettverket som har dannet utgangspunktet for foreningen. Og det har jo vokst nå etter den eksponeringen i media og Øysteins historie blant annet. Men ved å komme i kontakt med andre da, som har samme historie, så ble jeg da kontaktet en annen person som mente at vi måtte være i familie. Så det var på en måte det som var triggeren til at jeg tok den DNA-testen. Og det var interessant å høre på diskusjonen tidligere om hvordan informasjon deles i de her ulike firmaene som tilbyr tester. Fordi jeg har jo da funnet donor må være ved at det er deling av informasjon på bakside, også ukontrollert. Kvalitetssikret hvordan de da kobler informasjon. Veldig kort, så hvis vi sier at det er et firma ABC som har gentester, og så har vi person meg og en halvbror og donor. Jeg kjøper test av firma A. De tilbyr meg muligheten til å laste ned DNA-data som jeg gratis kan laste opp hos firma B.
Firma B har en profil på donor, men donor har tatt en forskningstest som ikke jeg matcher på. Men donor er I en tradisjon hvor han har kalt opp sine barn I en annen tradisjon, så barnenavnet ligner på donor. Og da har selskapet fått koblet barnet sin test fra firma C hos firma B. Så jeg får da en halvbror kobling på donor. Men det viser seg jo det at det donor har donert da mest sannsynlig I 1980. Så vi en halvbror, men da firma har koblet på grunn av navnelikhet disse to DNA-testene. Så sånn så fant jeg jo donor når jeg var på leit etter andre donorer, som veldig mange på leit etter når de kjøper de her tjenestene. Så det var jo, jeg lette ikke etter donor, men fant donor. Det disse historiene det gjør veldig... veldig inntrykk. Og du har fortalt at du fikk aldri snakket med din farfar, altså din sosiale far. Ja. Jeg kaller han pappa. Det er jo det han det er han jeg har vokst opp med. Og det er mange som, når det har blitt holdt hemmelig, som også snakker om det samme, at det har vært en slags uforklarlig distanse. Det er det jo kanskje mellom fedre og sønner, uansett. Men det er når vi snakker sammen andre donorerfaringer, så er det noe der som er kjent, som jeg ikke finner hos andre som har de genetiske båndene. Det som var synd er jo at det jeg fant det her ut, så var jo pappa, han hadde dement, og så dement at det her var ikke noe. Vi kunne ikke ha den samtalen. Og det er mange liksom... anekdoter jeg kunne fortalt fra min oppvekst hvor jeg ser hans blikk møte mitt, hvor det gir en veldig grundig forklaring på hvorfor han så fjern og hvorfor jeg ikke får den connection. Du har også på den hjemmesiden til du vil, så kan man også lese også mer om din historie. For du, Bente, vi er lykkelig og deg. Dere har også vært opptatt av hensynet til både donorene og barna. Hva viktig for dere? Jo, det jo realiteten at vi fra 2023 får de første som kan finne ut hvem som var donor den gang de ble laget ved statens hjelp for å si det sånn. Fordi fra 2005 så har det vært bare sæddonasjon med kjent donor I Norge. Fordi vi har kommet til det at barn har en rett til å kunne oppsøke eller finne ut hva som sitt genetiske opphav. Jeg har lyst til å understreke at det betyr jo ikke at alle nødvendigvis har lyst til å bruke den retten. Det synes jeg også veldig viktig. Noen har behov for det, andre synes ikke det viktig I livet sitt. Men altså når en stat med på å lage barn på denne måten, så synes jeg det moralsk riktig at man prøver å hjelpe til med å kunne finne donor. Og siden det da slik at I 2023 så må staten, som jeg snakker om, sånn litt stort, ha et apparat på plass for at disse første kan komme og finne ut hvem som donor. For det... Så synes vi det var viktig at når man først skal gjøre den jobben med å opprette dette, utrede dette, så bør man også se om det mulig på noen måte å hjelpe de som blitt til ved anonym sæddonasjon. Men det klart det mange utfordringer der. Nettopp at de mennene har jo gitt sted uten forutsetning at de skulle få lov å være anonyme, at det ikke skulle komme noen og banke på døra deres. Så det selvfølgelig en kjempeutfordring. Men det gikk jo an hvis det var mulig å finne dem og spørre dem om de fortsatt står på det, eller om de kunne tenke seg å bidra til å opplyse denne saken. Og så det nettopp alt det andre dere har snakket om, andre måter å finne det ut på, som kanskje mindre behagelige eller... Det hadde vært fint hvis vi kunne hjelpe til å gjøre det på en skikkeligere måte. For det som du beskriver, Raymond, med behovet for fellesskap og det språket og den tilhørigheten som dere opplever I å finne hverandre, både som donorunnfanger og I de utvidede familiene, det forteller jo at det et eller annet der som viktig. Og nylig har dere da startet denne organisasjonen Donorunnfangene I Norge. Fortell litt om ambisjonene og målsetningene med det.
Nei, vi opplever jo at det et sterkt behov og også komme i posisjon til å kunne være en slags rådgivende part med, altså med aktuell erfaring for å være med i de prosessene da, og kunne diskutere hvordan skal man legge opp og rådføre nå når de donorutfangene skal få vite hvem donor er. For kan en da se for seg et potensielt register som Bioteknologirådet har foreslått? Vil du kort bare, Bente, si noe om hva dette registret skal gjøre, og så kan vi høre hva Reimann tenker om dette på? Ikke sant? Ja, nå skal vi jo gjøre flere ting. Vi skal for det første leve med det spriket som mellom 18 år og 15 år, men det med 15 år får ikke tilbakevirkende kraft. Så vi kan jo også, det jo også noen utfordringer der, men det utenfor rammen av den diskusjonen, ikke sant? At søsken som blitt ved samme donor kan ene få vite som 15-åring. Ja. Men det som skal gjøres er jo at det skal være mulig å komme et eller annet sted. Skal man få disse opplysningene, man skal få informasjon om hva det innebærer, man skal få hjelp til å navigere i dette systemet, og det var i den forbindelsen vi syns det hadde vært lurt å da lage, skal vi si, et ekstra lag, ikke minst med informasjon om hvordan foregikk da, for eksempel sæddonasjon på 80-tallet. Hva gjorde man, hvordan var det, er det mulig å finne ut? Vi vet jo også at mye sæd er blitt kjøpt fra utlandet, for eksempel. Det er jo ikke nødvendigvis sånn at man finner en norsk donor. Så en del sånn generell informasjon og hvordan man kan komme videre og eventuelt hjelp da til å finne ut om disse, noen av disse donorene er villige til å oppgi den anonymiteten for eksempel. Men det vi har ikke tegnet ut akkurat hvordan det skal se ut, men i hvert fall en del problemstillinger man må tenke gjennom. Er dette noe du, Reimann, og du er begeistret for? Ja, det er vel et begynnende refreng i en god folklåt. Ja, og vi har jo sånn sett lyst til å trekke det lengre, at alle som også finner ut at de er før 2005 også kunne få tilgang til å dele i et sånt register på grunn av at det er den samme norske stat som har vært med å produsere oss også. Og da må de selvfølgelig være åpent, ikke nødvendigvis for å finne donor, men også for å finne hverandre. Vi har jo historier om at internt i styret, om at halvsøsken har gått i samme barnehage, uten å vite det. Og 11 har plutselig blitt til 17 halvsøsken, sånn at det er ganske mye ukontrollert praksis tidligere, som ville hjulpet ved å ikke bruke de amerikanske kommersielle selskapene. Er det kommet et spørsmål fra Tatt? Ja, det er det. Det var en, Bente, du nevnte at folk er ikke like, historien er ulike, og man kan ha ulik behov for å vite. Her er det en spørsmål til Reimann. For deg var det viktig å vite hvor du kommer fra. Har du møtt donorbarn som helst skulle ønske at de ikke visste at de var unnfanget med hjelp av en donor? Nei, men de er vel, de melder seg vel kanskje ikke på og begynner ikke å søke heller. Men jeg synes det er litt vanskelig å akseptere at noen ikke vil vite hvor de kommer fra. Og fordi det er 50% av ditt DNA, det er liksom noe av grunnstenen i deg. Og det handler jo ikke om å finne en ny familie, og jeg er ikke misfornøyd med den familien jeg hadde, men det å leve med en så stor familiehemmelighet over så lang tid, det har ikke vært 100% sunt da. Og det finnes jo masse andre paralleller til også, så, men det er ikke sånn at jeg tror at alle må møte donor, men du må vite hvordan du er unnfanget. Det er helt vesentlig for et hvert menneske. Vi rekker et par spørsmål til neste, også til Reimann. Vi hørte at altså, foreldre, de som har fått assistert befruktning, har alltid hatt det alltid har vært sånn anbefalt at man skal fortelle barna hvordan det ble til. Nå har det blitt en plikt som står i den nye loven, men bør kanskje staten ta den oppgaven? Sende ut et brev, ikke bare foreldrene,
på samme måte som adopterte får et brev om at de adopterte? Med sånne NAV-språk som ingen forstår. Ja, nei, vi har diskutert det inn, og det kan jo mest svare personlig. Vi har ikke tatt noen avgjørelse på det. Men jeg noe ganske radikal der. Jeg mener nærmest at det burde stå på fødselsattesten, sånn at det liksom helt klart for deg. Og jeg synes også 15 års aldersgrense er for lenge å vente, og det er også en litt sånn kritisk fase i livet. Du er mest hormonelt ustabil, og så skal du kanskje få en livs, altså få den type informasjon mens du driver og bygger opp og prøver å finne hvem du selv er, og stor forvirring. Så jeg mener nesten at det burde være en del av historien din fra vugge. Så om det er radikalt vet jeg ikke, men barner, det er jo høring nå om ny barnelov, og der er det faktisk et forslag om at staten bør fortelle gi den informasjonen til donorunnfanget. Det er et annet spørsmål her. Vil endringen fra 18 til 15 år, for når altså retten til å få vite, gjelde alle barn unnfanget i 2020, eller kun de med, som har signert ny kontrakt? Altså, det gjelder etter lovendringen og har ikke tilbakevirkende kraft. Nei, det har i hvert fall gjort klart. Etter at loven har trådt i kraft, så må det gjelde da. Så. Et siste spørsmål om... skal vi se. Et siste spørsmål om sæddonasjon til hele panelet. Er det ikke også et etisk dilemma donorene vanligvis selv ikke informerer sine barn om at vedkommende mann har vært donor? Så får heller ikke de vite at de kan ha halvsøskener. Hva tenker du om det? Kan ta Bente først? Ja og nei. Altså, jeg tror vi skal være klare over at ting har endret seg ganske fort på dette området. Mm. Det var nok mye mer i skjul og litt sånn tildekket tidligere. Så den utviklingen de senere årene, det er bare fra 2005 vi har krevet kjent donor. Så jeg tror vi må ta litt høyde for det også, at noen gjorde noen valg, de prøvde å hjelpe på sin måte. Og så har de da glemt hele greia kanskje, og forutsatt at det skulle forbli anonymt. Men så er det altså dette nye da med alle disse slektskapsregistrene og sånn, som gjør at anonymitet antagelig ikke er mulig lenger. Mm. Selvfølgelig synes jeg ideelt sett at alle skal være åpne om det meste, og nesten alt. Mm. Og det hadde vært veldig fint hvis noen sa at jeg har prøvd å hjelpe til på den måten. Jeg ga sæd da jeg var ung legestudent, eller brandmann, det viser seg at det var ofte de som ga. Og det kan komme noen på døra her om noen år, eller kanskje ikke, eller kanskje noen finner meg via en eller annen sånn slektskapsbase. Det synes jeg hadde vært kjempefint. Jeg er helt for åpenhet, men jeg tror det er vanskelig å kreve det sånn i etterpåklokskapens klare lys. Hva tenker du, Raimond, om familien til donor? Er det lovreglinger her, eller er det en oppfordring om at det kan være fint? Det må man kjenne på selv, tenker jeg. Man kan ikke regulere nedover i familieleddene. Jeg har jo vært i situasjonen, altså min donor har jo da 4 egne barn, og så ble det jo en diskusjon mellom meg og donor. Hvordan forholder vi oss til det? Vi er jo voksne mennesker, og det må vi kunne diskutere. Men har man vært donor, så vil det jo være lurt og forberede seg på at det plutselig kommer en e-post fra noen. Eller hvis barna dine, som ikke er donorunnfanget, plutselig får en henvendelse fra noen, fordi... Ja. Så det er, man bør i hvert fall tenke gjennom og forberede seg på at det kan komme, og det er ikke så veldig skummelt, egentlig, hvis man... vi er jo bare mennesker. Ja. En reklame til slutt. Altså... hvis dere vil høre om noen som er interessert i historien, hvorfor man hadde en annen praksis på 80-tallet, så er det også en episode med medisinsk historiker Eira Bjørvik i vår podcast som tar for seg det. Da tror jeg vi skal runde av, sette over til Bergen. Tusen takk da til Bente og Reimann for veldig fine innspill, og at dere trekker inn historier om folka, og hva det betyr for livet og mennesker og tankearbeidet rundt alle disse vanskelige problemstillingene. Takk skal dere ha. Takk også til dere som er publikum og teknikere i salen her, en fin gjeng som har hjulpet oss. Takk for meg, veldig kjekt å få være med som sidekick, Truls. Takk for at du stilte Åsmund.
Da tror jeg vi setter over til Bergen, rett og slett, og snart skal jeg ha en pause. Tusen takk til Oslo for et spennende program, og takk til alle dere som delte både erfaringer med det å være donorunnfanget og har ulike synspunkter på ny teknologi som skaper så mange muligheter om for de som ønsker seg barn, som ønsker å vite mer om risiko, men også hvordan markedet kommer inn, hvordan dette må reguleres, alle de etiske og samfunnsmessige konsekvensene av ny teknologi. Det synes jeg dere har opplyst på en veldig spennende måte. Nå skal vi ta en kort pause, og etter det så skal vi til Trondheim og høre mer om hvilke tilbud gravide vil få etter bioteknologiforliket, og hvilke muligheter og utfordringer fremtidens fosterdiagnostikk vil gi. Så nå er det en kort pause på cirka 5 minutter, og vi er tilbake her klokka 16.39 etter mitt tidsskjema. Og så beklager jeg at det var litt dårlig lyd fra Oslo innimellom, men det skal vi ordne i pausen. Takk.
Da skal vi gå over på neste del av programmet fra Trondheim. Fra Oslo så hørte vi mye om forskjellige ting rundt assistert befruktning. Men det har også skjedd en del ting i år som har gått som påvirker tilbudene til alle gravide. Også de som omfanges ved normal gammeldags måte. Og i tillegg så skal vi høre litt om hva som vi kan se inn i fremtiden som kommer på godt og vondt innenfor fosterdiagnostikk. I Trondheim så er det kommunikasjonssjef i Bioteknologirådet Mette Risa som skal lede programmet, sammen med Trygve Brautaset fra samarbeidspartner NTNU i Trondheim. Og Trygve er også et varamedlem i Bioteknologirådet. Så da setter vi over til deg, Mette. Takk for det, Petter. Jeg står her på Litteraturhuset i Trondheim sammen med Trygve Brautaset, som er professor i syntetisk biologi på NTNU. Det stemmer. Det er kjekt at Bioteknologirådet også vil ha med oss fra NTNU på denne bioteknologidagen. Dagens tema er jo relevant for mange fagretninger som vi driver med også på NTNU. Både genomikk, bioinformatikk, det fosterdiagnostikk og også etikk omkring anvendelse og det å ta i bruk nye teknologier. Og det er nettopp fosterdiagnostikk vi skal se litt nærmere på nå. Etter bioteknologiforliket på Stortinget i fjor, kom det store endringer i hva gravide vil få tilbud om. En av endringene er bruken av NIPT-testen, en blodprøve av den gravide som kan si noe om sannsynligheten for trisomier. Ja, Norge har gått fra en konservativ til en mer liberal bioteknologilov. Og det gjør at de som blir gravid i årene som kommer vil få tilbud om tidlig ultralyd, samt at alle gravide også kan ta NIPT-testen i det private helsevesenet. Vi skal først finne ut hva de her endringene betyr for den gravide, og når de nye tilbudene tenkes å være på plass. Og vi vil så ta debatten om hvordan vi skal bruke fosterdiagnostikk i fremtiden. Når teknologiske fremskritt gjør at vi vil kunne få vite stadig mer om fosteret i mors liv, bare med en blodprøve av den gravide. Vi vil gjerne at dere som følger med hjemmefra, eller fra hjemmekontor, eller fra klasserom, stiller spørsmål til gjestene våre underveis, så send inn det dere lurer på Slido, og så tar vi med så mange spørsmål som vi får tid til. Ja, og da begynner vi her med Birgitte Kars, som er overlege ved Nasjonal behandlingstjeneste for avansert invasiv fostermedisin ved St. Olavs hospital i Trondheim. Og vi har også med oss gynekolog Terje Sørdal fra den private klinikken Medicus, også i Trondheim. Og først til deg, Birgitte. Du har vært involvert i innføringen av bruken sammen med helsedirektoratet. Og i litt store trekk, hva er det som er nytt for de som blir gravide, både når det gjelder tidlig ultralyd og også NIPT? Ja, det som er det nye nå er at alle gravide vil nå få tilbud om en ultralydundersøkelse i slutten av første trimester, uavhengig om de har noen risikofaktorer fra før. Når det gjelder NIPT-testen, så vil denne bli gitt i det offentlige til en bestemt gruppe. Det er de som i dag har tilgang på fosterdiagnostikk, og så er alderskriteriet utvidet noe fra 38 år til 35 år. Så den gruppen er blitt noe større. Mm. Og i den tidlige ultralydundersøkelsen så vil vi se på første omgang, se om det er liv. Vi vil se hvor stort fosteret er, telle antall foster og gjøre en gjennomgang av anatomien. For det er cirka nesten 30% av fosteravvikene kan man finne i første trimester. Og det er gjennomgående at de man finner i første trimester er de mest alvorlige, de med dårligst prognose. Du nevnte en del type utviklingsavvik man kan se etter. Noe som har blitt diskutert mye er forstørret nakkefold som er forbundet med Downs syndrom. Vil dere kunne se etter det? Det vi har på en måte, det som er forslaget fra Helsedirektoratet til Helse- og omsorgsdepartementet i rapporten som ble skrevet i høst, er at alle som skal gjøre undersøkelsen skal kunne gjøre målingen. Vi vil ikke rutinemessig måle den, men hvis den er forstørret, så vil den bli målt, og kvinnene vil da få tilbud om videre utredning og videre prøvetakning. Og det er jo fordi at ja, denne nakkeoppklaringen kan indikere
Downs syndrom, som du sa, men også en markør for en del anatomisk avvik, blant annet alvorlig hjertefeil. Mm. Sånn at disse vil da bli henvist videre til de fostermedisinske sentrene. Riktig. Vil kvinner fortsatt få tilbud om ordinær ultralyd ved 18 uker? Ja, den kommer til å bli, og det er fordi, som jeg sa, så vil man kunne se en del ting i uke 12-13, men et foster er under stadig utvikling, og det er en god del organsystemer som enda ikke er ferdigutviklet, slik at den ultralyden den vil bestå, og foreløpig så gjøres terminfastsettelsen i uke 18, sånn at det er ingen planer om at den skal forsvinne. Nei. Ultralyd kjenner folk ganske godt til. NIPT er et litt nyere begrep. Kan du kort si hva NIPT er for noe? Ja, NIPT er non-invasiv prenatal testing. Det vil si at man tar en blodprøve av mor, og da finner man føtale celler. Eller det vil si man finner egentlig morkakeceller i mors sirkulasjon, og kan isolere DNA fra fosteret. Og da kan man diagnostisere blant annet de tre vanligste trisomiene. Mm-hmm. Så er spørsmålet, når tror dere tilbudet kan komme på plass? Ja. Hva står i veien? Ja, hva står i veien? Dette vil jo bli analysert i Norge ved de fire medisinsk-genetiske avdelingene i Oslo, Trondheim, Bergen og Tromsø. Prosessen med anskaffelse av utstyr er startet. Det er jo en omfattende prosess å skaffe medisinsk utstyr. Det skal også en opplæring til. Vi må ha en veiledningsdel på plass. Og foreløpig så er det jo ikke bevilget noen ting av økonomiske midler til dette her. Sånn at vi håper jo at vi kan komme i gang i løpet av høsten. Akkurat. Vi har også med oss Terje Sørdal, som er gynekolog og medisinsk ansvarlig ved den private klinikken Medicus. Og Terje, dere har jo tidligere tilbudt tidlig ultralyd. Hva tenker dere om endringene som nå er kommet rundt det med NIPT? Det er ganske forskjellig. Våre tidlige ultralyder er jo ikke tidlig ultralyd, sånn som man tenker på Nasjonalt senter. Vi gjør jo tidlige ultralyder, kanskje fra uke 7 og utover, på pasienter som er henvist, som kanskje har hatt et mislykket svangerskap tidligere, eller er bekymret, eller som privat bestiller seg en time for å se at barnet er der, at hjertet banker, at størrelsen er sånn som den bør være etter svangerskapslengden. Men når det kommer til NIPT nå, så må vi dokumentere en helt annen grad av kompetanse for å kunne tilby den testen. Mm. Det vil si at vi må ha kompetanse om det vi måler, det vi tester på, trisomien, slik at vi kan gi gode råd. Vi må ha kunnskap om selve laboratoriets tester, sensitivitet, spesifisitet, og vi må kunne formidle det her til kvinner eller pare som ønsker å få kunnskap om det her, slik at de kan velge om de vil ta en test eller ikke, og da må i så fall signe et samtykke om det. Så må vi ha en plan om hvordan vi informerer dem om resultatet av testen, og hva vi gjør dersom testen gir et utslag som vi ikke ønsker at den skal gjøre, som ikke nødvendigvis betyr sykdom, fordi det kan være en falsk positiv. Men uansett så må vi da henvise videre til i Trondheim, da, til Nasjonalt senter for fostermedisin, for ytterligere utredning. Ja. Faktisk, i dag, rett før vi startet her, så fikk jeg høre at det kom en nyhet om at private klinikker nå faktisk kan søke om godkjenning for å tilby NIPT-test til alle gravide. Kan du si noe kort om hva det betyr for dere i Medicus, og kommer dere til å søke, og når tror du dere kan ha det på plass? Vi kommer helt sikkert til å søke, og vi ønsker å ha det på plass så raskt som mulig. Men vi må skaffe oss den kompetansen som jeg nevnte til deg i sted, slik at vi kan vedlegge søknaden og dokumentasjon på at det her har vi på plass. Og så må vi finne et laboratorium som vi kan samarbeide med, som har kompetanse, erfaring og gode resultater på testingen sin. Enten det nå blir nasjonalt eller om det blir i Skandinavia noe sted, det har vi ikke tatt noe stilling til ennå. Men vi håper jo å kunne sende inn søknad om det her i løpet av våren nå. Og forhåpentligvis har det vært plass over sommeren. Ja, såpass raskt det. Ja. Har dere fått mange henvendelser fra gravide eller potensielt kommende gravide om det her hittil? Og tror dere at det er
noe som gravide i stor grad vil benytte seg av? Vi har ikke hatt noe stor pågang om det her så langt. Vi har, de som har ringt har jo fått informasjon om at dette er foreløpig ikke aktuelt. Men jeg tror helt sikkert at de gravide kommer til å ville ha denne testen. De vil komme til å ville ha den tidlige ultralyden vår i uke 6, 7, 8 også. Og så vil de ha NIPT-testen, hvor vi også må gjøre en ultralyd for å dokumentere antallet fostre, hjerteaktivitet og lengde. Og så vil de helt sikkert komme til å ta KUB-testen, og så vil de ha ultralyd i uke 18. Vi vil gjerne se fosteret så mange ganger som mulig, for å si det sånn. Så her vil jo sikkert komme en regulering da etter hvert. Men, ja. Man kaller jo det for en NIPT-trisomi-test, men det er jo potensialet for å se etter en god del mer. Har dere noen tanker om hva dere i det private vil se etter med en NIPT-test? Ja, det har vi helt klare tanker om, og det er 13, 18 og 21. Ja, så det er det. Selv om de kan analysere på kjønnskromosomer og translokasjoner og sånne ting, så er ikke det aktuelt her til lands. Hvordan er det i andre land, nabolandene våre? Norge, Sverige kan de gjøre det. De gjør det. Private klinikker i naboland sender prøver til Belgia, Kina og USA, der de også tilbyr bredere søk. Som for eksempel panoramatesten til Natera. Vil det bli et tilbud for norske gravide? Du har vel for så vidt svar på det, men på sikt, for eksempel? Det får politikerne og byråkratene ta seg av, får vi se. Ok. Vi har nok også fått inn spørsmål fra publikum som følger med over hele Norge, og det har du orden på, Mette. Ja, vi har fått et par spørsmål, og først til deg, Terje. Hvordan vil gravide bli fulgt opp hvis dere får funn på en NIPT-test? For det første så skal det være godt informert på forhånd om at sånne ting kan skje, og at det ikke alltid betyr at det er sykdom. Men når det svaret kommer, så vil vi jo henvise videre til Nasjonalt senter for fostermedisin for videre utredning, da normalt sett med fostervannsprøve, tenker jeg, for å avklare om dette er en sann eller en falsk resultat. Og har dere ressurser til å ta imot et større antall som da kanskje kommer med henvist fra det private? Ja, det har vi. Og det blir jo utvidet også nå. Vi har jo allerede nå en del av disse kvinnene som ringer, fordi at de har tatt private prøver og sendt inn selv til utlandet og fått et svar. Og vi er alltid veldig glad for at de kommer til oss, og at vi kan snakke med dem og få tatt videre prøver. Fordi det er som sagt, det er ikke alltid at selv om det står høy risiko for sykdom, at det er reelt. Og det er veldig forskjellig hva slags tester de har tatt, og hvor gode de testene er. Sånn at vi har tatt imot alle som har tatt kontakt med oss for å hjelpe dem videre. Så det kommer vi også til å fortsette med. Så selv kvinner som har tatt en test og sendt den til et selskap i Belgia eller i Kina, ja. De er velkomne hos dere? Ja. Altså, det er så mye viktigere at vi får utelukket at dette... At det, måtte, altså, fordi det, katastrofen er jo hvis de da går og tar abort og fosteret er friskt. Sånn at vi tar imot disse kvinnene, og det er faktisk ganske mange av dem. Fordi at de har tatt veldig store paneltester som med veldig lave positiv prediktiv verdi på en del av det de undersøker. Altså, da kan de få at det er høy risiko for en tilstand, og så er det 5% sjanse. Det vil si 95% sjanse for frisk foster. Og da er vi veldig glad for at vi kan få dem til oss, sånn at vi kan gjøre en ordentlig ultralyd, snakke med dem og eventuelt gjøre en fostervannsprøve. For det er en test på fosteret og ikke morkaken. Og et annet spørsmål som jeg har fått her er, hvorfor skal man ikke bruke NIPT hvis det er snakk om flerlinger? Man kan bruke det, og der viser jo nå nyere studier at altså, eneggede tvillinger er ikke noe problem. De har jo det samme genetiske materialet. Toeggede tvillinger kan det brukes. Man har sett at man av og til har fått ved toeggede tvillinger fått for mye føtalt DNA fra den friske, som at det overskygget litt den syke, sånn at det er veldig viktig med ultralyden først. Men i utgangspunktet så går det an. Der hvor det absolutt ikke går an, det er det som kalles for vanishing twin, at det er en tvilling som er død.
og en som levende. For da kan arvematerialet fra den døde tvillingen sirkulere i mors sirkulasjon opp til 15 uker etterpå. Og da, kan du, da får du som regel et svar at det noe galt, og da det med den tvillingen som død. Så der går det absolutt ikke an å ta den. Men i utgangspunktet så går det faktisk an på tvillinger. Og dette med vanishing twin, det vil dere da kunne se på ultralyd for? Ja. Det veldig viktig at man får gjort en grundig undersøkelse. Noen ganger så den tvillingen allerede gått så tidlig til grunn av at man ikke finner den igjen i, når de kommer i uke 12. Og det der også, det en av disse fallgrubene på at testen ikke stemmer, jo at det har vært et embryo til, og som ikke der lenger nå, og da det jo desto viktigere å få testet gjenværende foster for å se om det sykt eller friskt. Mm. Men så de som sitter hjemme nå og synes at dette tar veldig lang tid, og de gravide nå, de vil ha svar nå, og så vurderer de å sende en blodprøve til utlandet, hva vil du si til de? Ja, altså jeg forstår at de utålmodige, det vi også. Vi vil jo også starte opp, men vi må ha på plass kompetanse, vi må ha på plass veiledning, vi må ha på plass informasjon. Alt dette jobbes det med nå. Det jobbes med å få informasjon ut på helsenorge.no, sånn at de gravide kan få informasjon der. Vi må få informasjon ut til fastleger og jordmødre som skal henvise kvinnen til den undersøkelsen. Det et tilbud. Så det er mye som må på plass. Vi jo veldig utålmodige, vi også. I utgangspunktet så jo dette regulert i bioteknologiloven, og det ingen som har lov, og det den som tar prøven som må være godkjent, så man har dessverre ikke lov ifølge bioteknologiloven nå å ta den prøven i Norge. Men det vil si i hvert fall at hvis de får et svar om at det noe galt, så ta kontakt med noen som kan hjelpe dem videre. Ikke gå og ta bort. Og så har vi et spørsmål til her på slutten, at hvis det kvinner som ikke havner i en risikogruppe, hvorfor skal ikke de få NIPT-testen? Ja, vi har jo som fagmiljø ønsket i utgangspunktet at det kunne bli et tilbud til alle, eventuelt med en egen andel. Det jo det vi har anbefalt. Og det jo, jeg synes at svangerskapsomsorgen i Norge, den har jo alltid vært for alle. Det har vært et gratis tilbud om du bor i by eller om du bor i bygd, hvor som helst skal det være likt. Ultralyden blir jo nå lik overalt, og for oss har det vært et tilbud om de som, hvis de ønsker å vite dette, så burde de få tilbud. Også hvor mange som vil vite det, det vet vi jo ikke. Vi ser jo i andre land at det ikke nødvendigvis alle som tar imot tilbudet. Så hadde det vært opp til oss, så hadde vi jo gitt det til alle. Mm. Og hvor lang tid tar det å få svar? Det skal skje innen 14 dager. Ja, det litt logistikk. Foreløpig sender vi nå våre prøver til Universitetssykehuset i Stockholm, Karolinska. Og det vil jo i Norge da være 4 steder som kan analysere prøver. Det vil jo bli prøver som må sendes, for disse prøvene vil jo da bli tatt på lokalsykehusene, som nå gjør ultralyd i uke 18. De vil også gjøre denne undersøkelsen. Så det vil bli en tid, det tar jo tid å sende prøven, og så kommer det an på hvor stort prøvevolym det blir, hvor raskt man får svar. Men det skal være et svar tilbake innen 14 dager. Mm. Og for dere, Terje Sørdal, hvor lang tid tror dere det vil ta for svar på en NIPT-test? Minst en uke. Ja. Mm. Vet dere hvor dere har tenkt til å sende prøvene? Eller har dere... Vi har ikke bestemt oss, nei. Nei. Ok. Da sier vi mange takk til Terje og Birgitte for gode svar. Nå har vi snakket mye om det som har blitt vedtatt allerede, og fosterdiagnostikken slik den skal være i dag og fremover. Men ikke-invasiv testing er i stadig utvikling. Og det et stort marked for private aktører, forskere og selskaper, som stadig ønsker å utvikle nye, bedre og mer treffsikre metoder. Og NIPT-testen vil altså bli tilgjengelig for alle gravide i Norge. Men den teknologiske utviklingen stopper ikke der. Jeg har snakket med professor Nils Ulbjerg, en dansk forsker som har vært med på å utvikle en ny test som heter Evita-testen. Ved en vanlig NIPT-test undersøker man det som kalles cellefritt DNA fra fosteret som finnes i mors blod. Det Ulbjerg og hans kolleger nå har klart er å analysere fosterets celler som også finnes i mors blod i små mengder. Dette åpner for at de kan kartlegge mye mer av fosterets DNA, og blant annet se på alle kromosomene, ikke bare de 3 trisomiene man nå skal teste for
i Norge. Vi kender alle sammen NIPT-testen, som leder efter Down-syndrom, Hattau-syndrom, Edwards-syndrom og måske kønskromosom-anomalier. Og vi kender moderkageprøven, der kan undersøge for mange, mange fejl og sygdomme i genomet. Evita-testen er et skridt hen imod moderkageprøven, så man kan finde små, relativt små duplikationer, relativt små deletioner i generne, hvor Evita-testen kun finder ganske store fejl, hvor moderkageprøven finder meget små fejl. Så er Evita-testen to skridt hen imod moderkageprøven i sensitivitet. Hva er det da som er fordelen med denne testen i forhold til en morkakeprøve? Fordelen er, at det er en ikke-invasiv test. Altså man nøjes med at stikke og tage en blodprøve i armen, i stedet for at tage en moderkage, der medfører en nål igennem morens mave, igennem livmoren og ind i moderkagen. Men det ubehag, der er forbundet med det, med den tekniske kunde, det kræver at lave den prøve, og den abortrisiko, der er forbundet med prøven, måske på 0,5%, måske lidt mindre. Men det var jo den gamle professor i genetik, der sagde, her har vi mulighed for at lave noget helt fantastisk. Vi kan på enkelte celler, men hele celler i morens blod fra fosteret, undersøge hele genomet, hvis metoden kommer til at lykkes. Og vi er nu kommet et skridt i den retning, men vi er ikke gået hele vejen endnu. Tror du, at det vil komme den så langt, at vi kan begynde med hele genomsekvensering og selv på ikke-invasive tester? Ja, det er svært at spå, men altså, der sker jo store ting i teknikken hele tiden, så måske om 5 år. Problemet lige nu er, at vi har meget få celler fra fosteret, når vi tager blodprøve på moren, og at de celler ikke er helt friske. Det er lidt syge celler, lidt gamle celler, lidt halvdøde celler. Så genomet er måske ikke helt perfekt. Men det må tiden vise. Og dere som driver og forsker på dette, hvor vil dere? Hvor langt har dere tænkt at... Eller hvad er målet? Ja, målet er at kunne lave genomsekventering i bedste fald. Og så vores opgave er jo ikke at diskutere, om man vil anvende testen, men vores opgave er at udvikle testen. Og hva mener du skal styre utviklingen her? Er det etterspørsel, eller er det hva som er mulig, eller skulle det vært begrensninger? Vi har jo diskuteret det meget i Danmark, da vi innførte nakkefoldsscanning for 15 år siden. Min erfaring er, at man skal lade udviklingen styre udbuddet, og det er fordi, jeg synes, danske kvinder, og jeg er sikker på også norske kvinder, er fantastisk fornuftige. De anvender testen til det, den skal anvendes til at finde store, alvorlige sygdomme. Der er ingen kvinder, næsten ingen kvinder, der vælger abort, fordi det er en dreng, og hun gerne vil have en pige, eller fordi hårfarven er forkert. Det gør danske kvinder ikke, og jeg tror heller ikke norske kvinder gør det. Men jeg synes, det er vigtigt at diskutere etikken, og det er vigtigt at holde øje med, monitorere, hvorledes bliver metoden brugt. Men som min erfaring er, så bruger danske kvinder den fornuftigt. Og hvad er det som er begrænsningen eller udfordringerne med denne typen ikke-invasiv testing? Jamen, begrænsningen er, at den ikke er lige så god som en moderkageprøve. Og en anden ting, der er meget, meget, meget vigtigt, det er, at man har et team af dygtige genetikere og fetalmediciner til at følge op, hvis prøven viser et eller andet. Er der en lille deletion, så skal man kunne rådgive den gravide lynhurtigt og på fagligt højt niveau, om det er en alvorlig deletion, eller det er en familievariant. Så det er farligt at indføre prøven, uden at have tænkt hele logistikken igennem, hvordan støtter vi gravide, hvor svaret ikke er helt normalt. Og ja, for hvis det kommer resultater, som viser, at noget er ja, ikke helt normalt, som du siger, hvad... Kan det være en chance for at resultatene viser, eller at barnet likevel vil være friskt? Det vil meget ofte være et frisk barn alligevel. Typisk vil man jo starte med en blodprøve på moren og faren for at se, om den familie har en familievariant, som ikke har nogen betydning. Så vil man se på, hvor i genomet ligger den pågældende deletion. Er det et kritisk sted, eller er det et ikke kritisk sted? Og så vil man kunne rådgive de gravide.
Men ikke altid med et 100% svar. Tit vil det være, at der er en risiko for, at det er syg, og der er en chance for, at det er rask. Vi kan ikke svare dig 100%. Men det er hvert tilfælde vigtigt, at hun får en fagligt meget kompetent information og rådgivning. Julie Paulsen, konstituert overlege ved avdeling for medisinsk genetikk ved St. Olavs hospital. Vi har Kristin Solum Steinsbeck, som er nestleder i Bioteknologirådet og førsteamanuensis ved Institutt for bioingeniørfag ved NTNU. Vi har Berge Solberg, professor i medisinsk etikk ved NTNU, og vi har biskop i Nidaros, Herborg Finnsæter. Velkommen til dere. Takk, takk. Og først til deg, Julie Paulsen. Fra et medisinsk perspektiv, hvor realistisk er det som Ulbjerg snakker om? Ja, nei, det her virker jo som en metode med et veldig stort potensial. Og i motsetning til den NIP-testen som blir implementert nå, der man ser på cellefritt DNA og har veldig små DNA-biter, så ser man jo her på celler fra fosteret, der man potensielt kan se på hele arvematerialet. Men så langt, som han også sa i videoen sin, så kan man nå se med ganske gode resultater på store kromosomforandringer, der vi har hele kromosomer som vi har for mye av eller som mangler. Og så har de også klart å se litt mer enn det vi ser ved NIP-testen, at man kan mangle kromosombiter ned til 5-10 millioner DNA-basepar, og det er omtrent så presist som hvis vi så på kromosomene i mikroskopet. Så dette er en metode som er mer detaljert enn NIP-testen, men mindre detaljert enn for eksempel denne detaljerte kromosomanalysen, den såkalte kopitalsanalysen, som vi gjør nå i dag på morkakeprøve. Og så har de begynt å prøve å utvikle litt muligheter for å se på det vi kaller punktmutasjoner, eller små DNA-forandringer, men det er ikke metoden utviklet veldig langt for. De har klart noen cystisk fibrose-genforandringer, og har også klart å bekrefte litt gode gentestsvar etter at man har gjort såkalt preimplantasjonsgenetisk diagnostikk. Men det er litt utfordringer rundt det her med veldig, veldig lave DNA-mengder, der man må kopiere opp arvematerialet før man kan analysere det. Så det er et stort potensiale, men det er litt tid igjen til vi kan for eksempel gjøre helgenomsekvensering på de her prøvene. Men det er veldig spennende å se fremover hvordan det utvikler seg. Mm. Og Kristin Solum Steinsbeck, Bioteknologirådet diskuterer nå i år fremtidens fosterdiagnostikk. Er det så enkelt som at kvinner bør få tilgang til mest mulig informasjon? Nei, jeg tenker at det er ikke så enkelt. Og det spørs jo litt med hva vi mener med mest mulig informasjon. Fosterdiagnostikk er jo sammensatt, komplisert, utfordrende, både etisk, politisk, sosialt og faglig. Og selv om vi har hatt en rivende teknologisk utvikling, så er det, som vi hører Julie sier, er en god del hindre igjen til at vi kan få vite alt. Og som teknologien sier ikke alt, men vi kan produsere mer og mer data. Men det å gå fra data til informasjon og kunnskap, der har vi en lang vei å gå. Men generelt så tenker vi jo at informasjon er viktig. Vi liker informasjon. Det gir oss innsikt, det gir oss kontroll, og det gir oss mulighet til å ta informerte valg. Og selv om disse informerte valgene er vanskelig, så har det jo med selvbestemmelsen vår å gjøre. Men her så er det ikke bare selvbestemmelsen på mine vegne, men også på eventuelle fremtidige barns vegne. Og noe som Ulbjerg sa, eller snakket om, var jo de her alvorlige genetiske sykdommene, og det gjør vi jo fosterdiagnostikk på, selv om det er invasivt, her er det snakk om ikke-invasivt. Men hvis vi skal gå litt lenger, så hva med all den andre informasjonen som vi kanskje har muligheter til å generere på vegne av våre fostere? Litt mindre alvorlig sykdom, eller sykdom som kan komme i voksen alder, eller bare en risiko for sykdom, eller kanskje informasjon om mer egenskaper. Hva skal vi gjøre med det? Og det er ikke så lett å vite, og også i forhold til hva er det viktig at vi sier at det er viktig for en gravid å vite om, viktig i hensyn til helsetjenesten,
Og det også noe informasjon som vi faktisk skal si at vi ikke skal produsere etter hvert, selv om vi har muligheter? Og Berge Solberg, du var med å vurdere etikken da FHI gjorde sin vurdering av NIP-testen i 2016. Hva ser du på som de viktigste etiske problemstillingene rundt det at ikke-invasive tester gjør at mange vil få vite mye mer om fosteret? Mm. Altså, det er jo mange etiske sider ved dem, men jeg har lyst til å sette det litt i perspektiv, dette med fremtidens fosterdiagnostikk. Fordi debatten har jo pågått i en 30 år i Norge nå, veldig intens debatt. Jeg har vært med inn i ca. 25 år. Og hele tiden så har vi sett fremover, sant, kommer det nye metoder som stiller helt nye etiske spørsmål, og som liksom ligger der litt sånn faretruende foran og venter på oss. Og på en måte så teknologiens svaret fra teknologiens side er jo ja, sant, det er mer og mer kraftfulle teknologier. Og nå det NIP-testen som vi diskuterer, og så kommer det kanskje enda noe mer, og så kan vi til slutt ha tilgang på hele fostergenomet og hva så, sant. Men hvis vi ser på selve samfunnsdebatten om fosterdiagnostikken i alle disse 25-30 årene som den har liksom rast i Norge, hva er det vi da har diskutert? Har det forflyttet seg liksom hele tiden mot nye ting? Nei, vi har diskutert én ting, og det er Down-syndrom. Fordi at Down-syndrom har på en måte blitt symbolet på annerledesheten som vi er redd for å eliminere med fosterdiagnostikk. Og samtidig er det en tilstand som gravide frykter, og samtidig er det en tilstand som det er relativt hyppig forekommende. Så vi ender liksom opp, selv om vi nå kan ha teknologi som kan teste for sent utbrytende sykdommer, disposisjon for brystkreft hos fostre, sant, når det en gang blir voksen, så vil ikke det på en måte generere den samme kraften i spørsmålene. Så sånn sett kan du si at det som er innmari vanskelig, det som er potensielt traumatiserende for mange familier og det som man sliter med i sykehushverdagen, det ligger rett foran oss, og det kommer ikke til å forsvinne. Det på en måte er de samme spørsmålene som har vært med oss siden tidlig på 90-tallet, og de er like vanskelige i dag som de var den gang. Så derfor, jo da, det kommer jo selvfølgelig også nye spørsmål med nye, vi får mer informasjon, som Kristin sier, sant, hvordan skal vi håndtere den og sånn, men de etiske spørsmålene, etter min mening, de fanges veldig mye opp av de debattene vi har hatt. Og sånn sett kan du si at vi også har en trening og en beredskap i å forholde oss til dem allerede etter så mange år med intens diskusjon på samfunnsnivå. Og Herborg Finseth, hva tenker du om at det at man leter etter feil og utviklingsavvik hos foster? Først vil jeg si at dette er spørsmål som fortjener at vi nærmer oss dem med ydmykhet og respekt for den enkelte blivende mors og familiesituasjon. Vi blir hele tiden stilt på valg i livene våre. Hva er det rette å gjøre? Og ofte står valget mellom å gjøre det som er rett, og slik vi helst ville ha det, og det som er mulig. Etiske overveielser handler ofte om å finne ut hva som er det minste onde. Det tror jeg vi kjenner oss igjen i alle sammen, både i smått og i stort i livet. Valgene våre blir ofte til i denne avveiningen, og sånn er det å være menneske. Hvordan er det å være forelder eller foreldre som får beskjeden om at det overveiende sannsynlig at fosteret har et kromosomavvik eller er bærer av en alvorlig sykdom? De voksne stiller seg mange spørsmål. Hva slags hjelp kan vi få til å takle hverdagen? Hva slags framtid vil det lille mennesket få om jeg bærer det til verden? Vil andre se på oss som uansvarlig og kanskje umoralsk om vi setter dette barnet til verden? Og enda mer, hvordan tar samfunnet vare på mennesker som trenger ekstra bistand? Det er brennende spørsmål for dem det angår, og dessverre ser vi at mye av ansvaret, mer enn nødvendig, i dag blir foreldrenes ansvar alene. I dag er det dessverre altfor mange fortellinger om utmatta og oppgitte foreldre og familier. Det er fellesskapet, samfunnet, som må legge bedre til rette for å gjøre det mulig for flere foreldre å ha et reelt valg. At de også kan velge å la det menneskelige mangfoldet få leve, og at vi gir mennesker med ulikt funksjonsnivå lik mulighet
til å leve rike og gode liv. In short så blir jo spørsmålet til faggruppen. Hva slags verdier skal styre metodene og valgene vi gjør? Hvordan skal vi jobbe med disse sakene? I denne saken så går det til kjerna i verdiene i vår sivilisasjon. Tanken om menneskene sitt likeverd og egenverdi. Det er en kjempestor etisk utfordring. Og hvis jeg da spør deg, Julie Paulsen, hvis det som Ulberg sier om at det er teknologien som skal styre hva forskere gjør, og han stoler på at kvinner er fornuftige med kunnskapen, de er kanskje litt mer liberale i Danmark enn vi har vært i Norge, men hvordan er det i forskningsmiljøet i Norge? Ja, det er jo et godt spørsmål. Jeg jobber jo ikke så veldig mye med forskning, men generelt så når vi jobber med diagnostikk av pasienter, så står vi ofte overfor vanskelige vurderinger og vanskelige valg, både pasientene og de som behandler. Og vi prøver jo hele tiden å gi tilbud som er innenfor de retningslinjene som lovverket gir oss. Og vi synes jo ofte at det kan være lettere å utføre de oppgavene med en liten retningslinjer å styre etter. Mm. Så det er jo kanskje et kort svar på det spørsmålet. Mm. Og hva sier kvinner når de kommer til dere? Med usikkerhet, vet du? Nei, altså hvis de kommer til oss med, du tenker på at de har fått et usikkert svar? Ja. Nei, da altså, gjør vi et funn som er usikkert, så prøver vi å finne så mye informasjon om det som vi overhovedet kan. Og når vi gjør en analyse, i hvert fall sånn som når vi gjør detaljerte kromosomanalyser på morkakevev i dag, der det for eksempel har vært funn hos fosteret som gjør at det er grunn til å undersøke nærmere, så har man ofte gjort det sånn at man kanskje stiller inn analysen litt sånn for å finne det som kan anses som stort og alvorlig, men kanskje ikke finner det som er smått og usikkert og lite alvorlig, nettopp for å gjøre disse vurderingene litt mindre vanskelig, fordi det gjelder. Mm. Og Kristin, som Nils Ulberg nevnte i videoen, så vil man i fremtiden kunne få mer og mer informasjon. Han nevnte at det var kanskje bare 5 år unna at du kunne ha helgenomsekvensering av foster. Mm. Hva betyr det for den gravide? Kan det bli for mye? Ja, det er også et godt spørsmål, og der tror jeg vi er veldig forskjellige, og så kommer det an på hvilken type genetisk risikoinformasjon vi snakker om. Og mange, som jeg sa i stad, vil jo synes at jo mer informasjon jeg har, jo bedre. Da kan jeg legge til rette og planlegge mer for vår families fremtid. Men du spør litt om det her med hva slags belastning, kan det ha noe psykisk belastning? Og det er jo generelt også mange som bekymrer seg for barna sine. Så hvis vi har genetisk risikoinformasjon som ikke er kategorien alvorlig, hvor de er født med alvorlig genetisk basert sykdom eller utviklingsavvik. Så for eksempel risiko for diabetes eller risiko for fedme eller sånne ting, så vil jeg tro at ganske mange vil at det vil føre til en ekstra bekymring for barna sine. Men der er vi forskjellige, så noen vil velge, og noen vil helst ikke ha slik type informasjon. Mm. Hvis jeg bare kan også legge til der, sant? Fordi at du spør, kan foreldrene få for mye informasjon? Men det er også det andre aspektet, kan det være for mye informasjon på barnets vegne? For i en del av disse tilfellene, og det er, kan du si, et litt nytt aspekt ved disse testene som kan gi nærmest ubegrenset med informasjon om mulig sykdom i fremtiden. For hvis man da velger å bære frem det barnet, til tross for at det er en del dårlige nyheter, så sitter du jo med informasjon på foreldresiden, men den informasjonen vil jo sannsynligvis også tilfalle barnet etter hvert som det vokser opp. Og den måten vi har regulert gentesting, eller det som kalles da prediktiv eller presymptomatisk gentesting i Norge, det er jo at vi har et strengt forbud mot å genteste barn, med mindre det har en helsemessig gevinst. Og i de tilfellene her som man da har gentestet et foster, og sitter da med kunnskap, det fosteret bæres frem, blir et barn, så sitter man da med kunnskap om fremtidig sykdomsmulighet, og har på en måte fratatt da dette barnet det vi kaller retten til ikke å vite, som er en liksom anerkjent rett innenfor genetikken. Mm. Så det er klart at det er jo et sånn delvis nytt aspekt ved
muligheten for å få en flom av informasjon i fremtiden fra fostertestene, og det er et område som foreløpig ikke er regulert. Men det er ikke helt nytt, for det er en situasjon vi har stått i. Vi har jo kunnet teste på fosterstadiet for eksempel Huntingtons sykdom, med familier som er engstelige for at barnet skulle få det. Og de har jo tatt testen da med tanke på å gjøre en abort, men så kanskje de ombestemmer seg, bærer det frem, sant? Og så, selv om de fikk en dårlig test, og så vil barnet leve med en slags visshet hele livet om at det er bærer, sant? Så det er klart en slags ny type dilemma vi kan havne i da. Herborg, ja, det er jo et godt eksempel på hvordan forskningen kan brukes også til det gode. Jeg har følt noen som, hvor det først var aktuelt i voksen alder, å bli testet for Huntington. Og den prosessen å vente på den prøven, og hvordan de søskene han ordnet seg imellom, og det var veldig spesielt. Jeg husker det veldig godt. Men jeg tenker, når det er teknisk, når det er forskning og den etiske biten av Ulbjerg sa veldig tydelig at han mente at man bør utføre den type forskning som er teknisk mulig. Og det vet vi at den faglige driven, og også den økonomiske driven, vil gjøre at det flyttes hele tiden hva som er mulig. Og hva slags kontrollspørsmål skal etikken stille inn i denne situasjonen? For jeg tenker, det er viktig å være bevisst på at det er lite som er nøytralt. At også kunnskap og forskning bruker vi til noe, og at valg blir styrt av et verdisett. Jeg har lyst til å fortelle om en person dette tid. Hun heter Marte Goksøyr. Og det er sikkert noen som kjenner til. Marte Goksøyr er en offentlig person. Hun er en av de voksne med Downs som har vært veldig profilert for noen år siden. Hun er jo i seg selv et levende innlegg om sorteringssamfunnet og debatten om det. I forbindelse med at Arbeiderpartiet gjorde et forslag i 2011 om å tilby alle gravide tidligere ultralyd, blant annet for å finne foster med Downs syndrom, så finnes det bilder på nettet fra en slags spontan pressekonferanse i Stortingets vandrehall. Jens Stoltenberg og Marte Goksøyr. Og Marte Goksøyr, hun har et sånn t-skjorte hvor det står tvers over utrydningstruet. Det er et veldig sterkt bilde, og også på noe av de dilemmaene som alle står i, og som for noen blir rett og slett eksistensielle. Men hvis vi går litt videre, og vi ikke bare ser på Down-syndrom, for det, med disse testene så kan man jo også finne sykdommer som kan være veldig alvorlige, og som er veldig sjeldne, men som kan føre til at barnet vil få et kort liv, smertefullt liv. Også foreldre er det vanskelig å da skulle si at men vi skal ikke ta abort. Ja, det har jeg veldig stor forståelse for. Og jeg tenker der jeg begynte resonemanget mitt med at livet vårt består ofte av de der typen valgene hvor vi vet hva som ville være det aller beste, mens de rammen vi lever under, eller det som er vårt liv til daglig, gjør at vi må velge noe annet. Og det har jeg stor ydmykhet overfor, at mennesker noen gang må gjøre valg som de helst ikke ville gjort, men som man likevel må gjøre. Og jeg har også stor forståelse at for medisinere og personale på medisinsk forskning noen gang må gi råd som man sikkert helst ikke ville ha gitt, men som man føler man det er faglig rett å gjøre. Livet består ofte av valg og dilemma, men jeg synes at vi skal gi oss på en måte tid og rom til også å la dilemmaen dirre litt mellom oss. Ja. Kristin først. Ja, bare et par små ting, og basert på det som har vært sagt litt tidligere. Så en ting som jeg er litt sånn bekymret for, er den her forståelsen for genetikken, at den skal bli for deterministisk. For vi vet at det er mange faktorer som spiller inn for hvem vi er, og hvordan sykdom utvikles og sånne ting. Og liksom, hvordan skal vi da
den informasjonen om økt risiko for visse tilstander for et mulig fremtidig barn, hvordan vordende foreldre skal tolke det eller få hjelp til å tolke det. Og så er det også litt det her med at hva slags felles holdninger og normer skal vi ha i forhold til det her med nå blir den tidligere utlevering tilgjengelig, det blir NIPT-test tilgjengelig, kanskje nå er NIPT-test, eller NIPT-testen er bare for trisomier og sånn, men etter hvert så får vi mer. Så det her å være foreldre og kunne si at jeg vil ikke ta den testen, hva slags holdning er det i forhold til at jeg skal være gode fremtidige foreldre, hva skal jeg gjøre da under et svangerskap, er det greit å si nei til test, er det greit også da å bære fram barn hvor det er ja, avvik som termineres som alvorlig eller mindre alvorlige. Ja, og jeg tenker at det dere begge to sier nå, sant, er interessant, fordi at det handler mye om organiseringen av fosterdiagnostikken. Og når temaet i dag er fremtidens fosterdiagnostikk, så er det mye fokus på teknologien. Men vi har jo hatt veldig mye teknologi tilgjengelig nå i veldig mange år, som vi ikke har benyttet for alle gravide, fordi samfunnet har bestemt at de ikke skal få lov til det. Så vi har holdt det tilbake gjennom lovregulering. Og det som da skjedde i fjor med bioteknologiforliket, var jo for så vidt, kan man kalle det, en slags frislepp, hvor man nå går inn for en linje hvor man i alle fall skal tillate, om ikke nødvendigvis tilby. Og den endringen av organisering av fosterdiagnostikken betyr at nå er det mer opp til den gravide og mer opp til de vordende foreldre hva de ønsker å gjøre. Og dermed er det mer sånn også opp til teknologitilbyderne, hva som det kan testes for. Så det er klart at det individualiserer jo litt, gjør det mer opp til enkeltindividet hvilke valg man vil ta, og responsen fra det, ofte fra fagmiljø og storting og samfunn, er jo i hvert fall at da må vi sørge for god informasjon. Så der vil jo fokuset i mange år fremover i hvert fall ligge på hvordan skal vi sikre at de valgene som tas er informert, og at man står inne for det og har gjennomtenkt det, og det er jo ikke lett i et felt som det her, fordi at det handler om noe man aldri har opplevd før, og det handler om veldig dramatiske ting. Så hvordan skal man liksom forberede parene på det? Og Kristin, du nevnte ordet alvorlig. Mm. Hvem skal bestemme hva som er alvorlig? Det er et godt spørsmål. Jeg har litt lyst til å gi ordet til deg, Berge, akkurat igjen i forhold til hvem som skal bestemme hva som er alvorlig. Men en ting er jo samfunnsdebatten i forhold til det. Og så, ja, igjen, ikke sant? Hvor lander vi på? Klarer vi å sette noe og skille at det er alvorlig, og det her er mindre alvorlig? Jeg tenker at det blir et spektrum, og at der hvor det er vanskelig er det grenseoppganger. Også i forhold til hva vil det si å leve med alvorlig sykdom? Hva slags stigma, eller legger vi noe ekstra på det i forhold til hvis vi setter noen bestemte kriterier for alvorlighet? Ja, altså det, om man spør etikeren eller legen, tenker det er mange relevante perspektiver på alvorlighet, og det er fryktelig vanskelig å definere klart, kanskje også litt farlig å definere det veldig tydelig, for da setter man liksom en sånn her dødsliste, hvilke tilstander er liksom alvorlig nok til at man kan gjøre abort, og hvilke er ikke, sant? Men på en annen side så har vi en viss følelse alle sammen med hva som er alvorlig. Det er liksom reaksjoner i fagmiljøene hvis noe som man åpenbart tenker ikke er alvorlig, at det kommer inn en abortbegjæring da, selv om det skjer veldig sjelden. Alle er enige om at feil kjønn er ikke en alvorlig tilstand. Så det går an å finne liksom noen eksempler, men så er det veldig, veldig store gråsoner, men jeg vet ikke hva legen som står oppi dette vil si. Ja, det er som Berge sier, det er gråsonene som er vanskelig. Det er noen diagnoser som det er veldig bred enige om at er veldig alvorlige, og som vi ser er veldig alvorlige for den det rammer. Og så er det noen tilstander som kan være veldig variable. Så det kan hende at i en familie så er det ganske milde forløp. I en annen familie er man kanskje rammet på en annen måte, eller noen har hatt mer komplikasjoner med den tilstanden enn andre har, sånn at noen ganger må man gjøre litt individuelle vurderinger i en familie, eller hos en person, eller et par, og se hva er det som gjør at her oppleves dette som mer alvorlig enn kanskje en annen familie. Så det er litt sånn man må jobbe med den typen problemstillinger. Et siste aspekt også er jo at alvorlighet avhenger jo av hva man
setter inn av ressurser for en sykdom etter fødsel. Og der ser vi jo, det har vært mye diskusjoner på, i fostermedisinske miljøer, sant, med at det man tenkte på som en svært alvorlig tilstand, kanskje dødelig tilstand, og ingen som overlevde, det hadde jo også sammenheng med at man aldri satte inn behandling etter fødsel, og jo mer vi hva skal jeg si, går aggressivt inn for behandlingen i fødperioden, så kan liksom alvorlighetsaspektet endre seg. Nå er det for eksempel på høring et forslag om at man skal ha spinal muskelatrofi, veldig alvorlig tilstand, inn på nyfødtscreeningen. Og det betyr jo, da, med tanke på at hvis man oppdager det tidlig nok, så vil man sette inn kanskje aggressiv behandling for en tilstand som man tidligere da ville la dø. Det vil jo da endre alvorlighetskategorien nå til å tenke at dette kanskje en tilstand man kan overleve og leve en stund med. Så det er jo ikke skrevet i stein på noen som helst måte hva som er alvorlig, og det er veldig mye forskjellig som påvirker det. Mm. Og dere nevnte jo Huntington tidligere, og selv om det ikke finnes en behandlingsform for det i dag, så er det jo ikke utenkelig at det vil finnes om 10 eller 20 år. Nei, det er det jo ikke. Men jeg tenker også, Berge, dette som du aktualiserer med, hva gjør vi etter fødsel? Så tenker jeg det handler også om hva gjør samfunnet for alle de ikke fullt så dramatiske handicap som et barn kan bli født med. Hvordan kan vi også jobbe med å lage et bedre støtteapparat rundt de som velger å bære fram et barn? Eller som oppdager etter fødsel at et barn har en sykdom eller en tilstand som gjør at det trenger mer assistanse enn vanlig. Jeg synes at det er et veldig viktig spørsmål å stille, og som også gjør noe med, når vi snakker om informerte valg, hva slags reelle valg har blivende foreldre. Mm. Og da skal jeg si takk for mange interessante synspunkt og kommentarer fra dere, og så har vi åpnet for spørsmål fra publikum. Trygve, er det noen som lurer på noe? Det har vi, vet du. Vi har fått inn spørsmål her. Noen av dem går til enkeltpersoner, noen går til panelet. Jeg kan starte med noen enkle først. Da, Julie, det her er til deg. Vil vi i teorien kun sekvensere hele barnets genom? Og hvor går grensen for hva vi kan teste for med slike muligheter? Dette, jeg vet ikke om det gjelder, for det gjelder kanskje for den cellebaserte NIP-testen som det var snakket om. Og foreløpig har man ikke klart å gjøre det, men det er noe forskerne har som mål om, og de ønsker å prøve å få gjort det. Det hadde vel satt seg et mål om 5 år, kanskje, men med veldig stor usikkerhet. Så det er nesten litt for tidlig å si hva vi klarer å få til. Og litt av begrensningene eller utfordringene er at det er veldig, veldig små DNA-mengder, bare noen få celler. Og derfor så er det litt, det kan være teknisk vanskelig å få på en måte et godt resultat, da, så man kan være sikker på at det er riktig, for eksempel. Så der må det litt arbeid til. Så var det et spørsmål til deg, Berge. Bør teknologien styre utviklingen knyttet til NIPT, som for eksempel Ulberg sier i videoen sin? Nei, jeg tenker, altså, som etiker er man jo forpliktet til å svare at det bør den jo ikke. Så etikkens misjon er jo å forsøke å komme teknologien litt i forkjøpet, og det er jo for så vidt bioteknologirådets funksjon også, å se inn i krystallkul og tenke igjennom ting som kan dukke opp, sant, i fremtiden, sånn at vi er litt forberedt. Så kan man si at det er veldig vanskelig å styre teknologiutviklingen med sånn etiske dekreter fra Stortinget eller noe sånt. Vi har sett at det lar seg ikke gjøre, men det vi faktisk har sett er jo at det har vært fullt mulig å styre organiseringen av teknologien, hvordan vi skal bruke den i helsetjenesten og svangerskapsomsorgen. Og selv om jeg nå sa i sted at det er et visst sånn frislepp i fosterdiagnostikken etter bioteknologiforliket, så ser du at den måten som fagmiljøene nå velger å anbefale og organisere tilbudet på, det innebærer for eksempel ikke at man rutinemessig gjør måling av nakkefold, og at man ikke har denne kubbtesten som var en del av diskusjonsspørsmålet, altså kombinert ultralyd og blodprøve, som dansken innførte. Så vi tar en litt mer sånn forsiktig vei, muligens for å nedtone at hovedpoenget med disse undersøkelsene er fra fagmiljøenes side, er ikke nødvendigvis en jakt på Downs syndrom.
Så det mulig å ta sånne valg innenfor de enorme teknologiske mulighetene som finnes, og dermed på en måte styre litt signalet man sender ut i samfunnet. Mm. Så det et litt stort spørsmål som går til hele panelet, så der kan dere få svar litt alle egentlig. Vil det at vi kan teste en lang rekke tilstander gjøre at det blir vanskeligere å få støtte fra samfunnet dersom en allikevel velger å bære fram barnet som er annerledes på den ene eller den andre måten? Noen som har lyst til å starte? Jeg kan starte. Det er jo vi som avgjør hvordan fremtiden skal være. Det er viktig. Det er vi som tar de valgene. Men jeg ser jo for meg at det kan være en mulighet. Og jeg tenker at i disse prosessene så kan fort individet eller de individene som er involvert i denne typen avgjørelser som vi snakker om nå, bli veldig ensom. Og denne typen spørsmål forsterker jo den ensomheten. Jeg tror det er viktig at vi er et samfunn som har rom til å være fargerik også på den biologiske variasjons side. Bra. Kristin, har du noen? Ja, jeg tenkte akkurat på det samme. Det er jo vi som er med og bestemme hvilket samfunn vi skal ha, selvfølgelig gjennom politikere og andre strukturer. Og så kan man jo si at en annen aspekt er hvis det blir færre med en diagnose eller utviklingshemming, så kan det være lengre å finne et fellesskap. Og kanskje også noe av den kunnskapen som har med behandling og tilrettelegging også kan forvitre, fordi at det ikke trengs like mye som det gjøres i dag. Men på den andre siden så kan man jo tenke seg at da har vi mer ressurser til å ta vare på de som virkelig trenger det, så det er ikke helt svart-hvitt, det er flere ting å se på, men absolutt vi må være med på å styre hvilket samfunn vi vil ha. Ja. Julie, kommentar. Nei, jeg er jo ganske enig. Jeg er også enig i det at det må være gode ressurser, sånn at man har et reelt valg. At det er et viktig poeng. Da. Det blir jo sagt, i Danmark er jo nesten ingen som føder som Downs lenger. Er det en konsekvens vi kan se for oss, Berge? Ja, altså, det er jo delvis sant, men det er jo fremdeles en god del. For disse tallene er jo uansett ikke store. Sant? Men tallet gikk jo kraftig ned i Danmark da de innførte den nakkefoldskanningen, som de kalte det, til ultralyda i 2005. Men så har det jo holdt seg da, sånn relativt stabilt på mye lavere nivå. Hos oss så fødes det jo omtrent like mange barn med Down-syndrom nå som det har gjort de siste 10-20 årene. På 90-tallet var det faktisk en stigning. Og det er fordi at gravide blir eldre og eldre, og alder er da en risikofaktor. Og så har vi liksom ikke tatt til bruk de mest aggressive teknologiene her. Sant? Så det kan jo hende at det skjer en endring hos oss nå. Men det som er verdt å huske på er jo at disse programmene, sånn som vi ser de i Norge for eksempel, så er det jo veldig klare føringer fra samfunnshold og politisk hold at målet er ikke å utrydde en bestemt funksjonshemming. Og vi skal huske på at helsetjenesten behandler mer og mer, sant? Og de behandler også mer og mer premature barn med alvorlige skader. Og, så det er ikke sånn at vi har fått et samfunn som kan du si er fiendtlig mot avviket og funksjonshemmingen. Det er i høyeste grad rom for det foreløpig. Så er spørsmålet om det kan endre seg selvfølgelig i fremtiden, og det er jo fullt mulig å tenke seg at det kan snu. Da tror jeg vi er kommet vel i mål. Tusen takk til paneldeltagere. Ja, og før vi avslutter her i Trondheim, så vil vi i Bioteknologirådet gjerne takke alle som deltok. Alle paneletakerne, alle ved NTNU som har hjulpet til å organisere, og spesielt med konferansier, Trygve Brautaseth. Tusen takk. Takk lenge med det. Og med det så setter vi tilbake til dere i Bergen. Tusen takk, og tusen takk til Mette og Trygve i Trondheim. Her var det jammen mange gode poenger som vi kan ta med oss videre til diskusjoner i Bioteknologirådet. Og så tenker jeg at det er kjekt å se at vi har så sterke fagmiljøer i Trondheim, både på fostermedisin og fosterdiagnostikk, og et sterkt fagmiljø i etikk, og en klok biskop i kirka. Og da må jeg nesten nevne Bente Sandvik, som vi hørte tidligere fra Oslo, som
kommer fra Humanetisk Forbund, så livssynsmangfold er viktig i disse diskusjonene. Ja, da skal vi begynne å runde av for dagen. Tusen takk til alle deltakere, alle ordstyrere og samarbeidspartnerne på Universitetet i Oslo og NTNU i Trondheim. Ganske klart at vi har både veldig gode fagmiljøer rundt omkring i landet, veldig kloke mennesker, både biskoper og fagpersoner. I morgen på programmet vårt så skal vi skifte tema ganske dramatisk. Da skal vi til Tromsø, til Rettsmedisinsk senter, og høre om muligheter som politiet har med basert på genetisk informasjon. Jeg har en følelse av at det særnorske personvernbegrepet kommer opp igjen da. Det er noen ting man kan gjøre, men man er ikke sikker på om man har lov. Så har vi gitt senteret en praktisk etterforskningsoppgave, så det blir spennende å se om de klarer å løse. Og til slutt i morgen så skal vi avslutte med et program fra Bergen, som hovedtema egentlig er global matproduksjon, og vi skal se hvordan CRISPR-teknologien, eller genredigering, er blitt den nye GM-diskusjonen i Europa, i forbindelse med at det har et stort potensial innenfor matproduksjon. I morgen vil det være en egen YouTube-lenke. Den vil dere få på mail hvis dere har meldt dere på. Hvis ikke, så kan dere koble dere opp via nettsidene våre. Og mens du venter til i morgen, det skal foregå noen Twitter-diskusjoner kanskje. Bioteknologdagen, hashtag biotekdagen. Og da tror jeg at jeg har sagt det som er å si. Tusen takk til alle som har sett på, og velkommen tilbake i morgen.